3, 2, 1, velkommen til Nordpodden, Henning Li. Hei Li. Hei Li. Hei Li. Ja, men det går veldig fint. Vil du ikke Henning gjøre det? Ja, Henning bare et navn som jeg har tatt til meg for å minne om en veldig god venn av meg som heter Henning Einnes. Jeg vet om du kjenner noe til han. Han var den største innenfor treforedlingsindustrien i Norge. Oi. Det var han som var sjefen og grunnleggeren for ETA-gruppen. Ok. Ja, og hvis du har kjørt forbi Ullevål stadion noen gang, ja. Så har de da et sånt svært metallik bygg. Ja. Som var da hovedkvarteret til ETA-gruppen. Og rett ved siden av der, ja. Så er det faktisk en konferansehall. Aha. Som ligner litt på et romskip. Oi. Og den er av oransje farge. Og der er det faktisk plass til 500 mennesker. Yes. Og den hallen, eller konferansehallen, har jeg fått lov til å disponere flere ganger. Mm-hmm. For å vise fram de første kung-fu-filmene i Norge. Kung-fu-filmen? Ja, jeg var den første som viste den første kung-fu-filmen i Norge. Så kult. Det var veldig kult, og jeg inviterte minst 500 av mine landsmenn der. Ja. Og alle kom, og alle var jo helt i ekstase. Rett ut på byen og slåss etterpå, liksom. Det er masse direktet. Så det var kjempegøy. Det var veldig gøy. Kult. Og Henning han er dessverre død nå da. Ja. Så han var en veldig god venn og kanskje en mentor for meg. Så jeg oversatte til og med hans brosjyrer. Uh-huh. Fra engelsk og norsk til kinesisk. Håndskrevet til og med. Fordi den gangen så var det ikke... Kan du håndskrive? Ja, jeg kan håndskrive. Jeg er veldig flink kinesisk. Det er jo så vakre tegn. Ja, det er vakre tegn. Det er nesten et kunst. Nesten? Det er jo et kunst. Du ser når jeg driver skriver så blokkbokstav av mine, så hamner du jo inn i Da Vinci. Jeg hadde også til og med Leonardo da Vinci som mitt forbilde. Ja. Men jeg tror jeg har slått av. Her legger vi lista skyhøyt. Jeg er veldig, veldig sånn ambisiøs. Ambisiøs, det er viktig. Veldig viktig. Er det viktig å være ambisiøs, tenker du? Skal du ha mer kaffe i koppen? Nei, det holder bra. Ja, da, jeg er veldig ambisiøs, og jeg synes at det er veldig alright. Og antagelig så er det på grunn av min familiesituasjon. Ja. Så min far hadde faktisk 5 koner på en gang. Og han fikk 15 barn med disse kvinnene. Er det det han kaller selvplager? Nei, jeg tror ikke det. 5 koner? Han var veldig glad i barn og var veldig glad i kvinner. Jeg var alltid samme hus da. Nei, det var bedre å løpe litt på byen og jobbe i barnehage. Det var faktisk flere husholdninger. Ja. Ja. Sånn at han gikk på omgang. Og jeg var med han. Og det er det du ser opp til? Jeg var faktisk hans gullgutt, jeg skjønner. Du var gullgutten? Ja, derfor så har jeg antageligvis alltid vært i førersetet og alltid vært veldig ambisiøs. Ja, men du, å være ambisiøs i Norge, det er ikke alltid like lett, for da blir du slå. Altså, du skal ikke komme her og ha trua for mye trua på deg selv i Norge, for det er ikke en sånn rik kultur på at vi setter pris på det. Her, nei, vi altså, har en jantelov. Saken er at jeg tror ikke jeg har fått noe problem med det. Nei? Nei, jeg har heller ikke fått noe problem med mine landsmenn, eller i alle fall med kinesere og andre forskjellige folkeslag. Da. Så jeg har jo aldri hatt problemer med det. Jeg er veldig ambisiøs, og jeg er en skrytepave, ja. Men jeg kan tingene mine. Ja. Ja. Jeg var til og med, jeg kan fortelle deg at jeg var til og med den første asiat, eller første kineser i Norge, som ble sendt ut til Hongkong, for å styre et firma. Tenk på det. Jeg hadde en kontrakt med Unitor Ship Service. Okay.
på 5 år. Ja. Så jeg var der i 5 år og bygget helt fra scratchen av ja. til å faktisk bli Hongkong, en av Hongkongs største foretakene. Yes. Ja. Det var veldig spennende, og det var også en tid der hvor jeg fikk faktisk 7 ganger mer lønninger enn en vanlig kineser. Ja. Det er helt vanvittig. Ja. Men Hong Kong på den tiden, det må være spesielt med korrupsjon og få alt det fungerer på den tiden. Det var ikke korrupsjon, fordi ICAC var jo allerede på plass. Ja. Altså disse såkalte korrupsjonsjegere, de var allerede på plass da jeg var der. Okay. Så det var ikke snakk om å få kickbacks og ditten og datten, men det var jo veldig greit med en fast lønning, en stor og fet lønning. Ja. Og dette var da i 76, ja. Året før jeg ble født. Ja, og 76 og frem til 81. Så jeg var sjef der i 5 år. Var det en god periode av livet ditt? Ja, så jeg kan ikke klage meg i det hele tatt, for jeg er nesten født ikke bare med en sølvskje, men jeg er født med en platinaskje, som min far. Jeg hadde min egen private barnetante allerede da jeg ble født. Jeg. Oi. Ja, det var helt vanvittig, og vi bodde i et kompleks som var plass til et par tusen mennesker. Yes. Og min far var desidert den rikeste mannen i Hongkong den gangen. Oi da. Ja. Så hvorfor det? Jo, han var jo den eneste som kunne helt perfekt engelsk, og han studerte i Oxford. Han var venn med guvernøren. Ja. Og guvernøren var jo avhengig av ham, fordi å styre over et par millioner kinesere, det var ikke så lett. Det er ikke lett. Så far min kunne snakke med flere dialekter og flere språk. Nå sier beplaten har skjedd, altså, har du arvet mye etter din far, eller altså, har du kommet? Jeg kunne arvet veldig nesten hele Hongkong, ja. Men saken var at min halvbror, han var litt udugelig, han bare klappet sammen den virksomheten til far da, så reiste han over til Amerika, og grunnen til det var jo ganske greit, fordi det var litt grann uro i Hongkong akkurat da, ja. I 1970-årene. Ja. Fordi det var veldig mye spenning mellom Storbritannia og egentlig Kina, ja. I 70-årene. Så derfor så var det en del uro, ja. Og han ville ikke være der lenger. Så han dro av gårde til Amerika, ja. Med alle penger i far. Men ok, jeg er ikke så veldig avhengig av det heller. Nei, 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 nei. Så jeg har jo bygget opp min egen formue og egen virksomhet. Ja, er det godt det å tjene sine egne penger også? Ja, det er veldig godt, og dessuten så sa far min at jeg nevnte det til Wolfgang Wehre en gang. Jo da, så han sa til meg, hvis du har tenkt å bli veldig rik, ja. Så må du begynne å samle på ting. Samle på ting? Ja, du må bare samle på ting. Jeg er født midt på natten klokken 12. Ok. Og det er faktisk noe som heter Lottens time. Rottastime. Jeg rotten har en tendens til å samle på ting. Ah. Så jeg samler på ting. Mitt hjem er som et museum. Oi da. Særlig hvis jeg går rundt, så blir jeg bare helt stille og bare kikker rundt meg. Bare, hva skjer det her? Er han samlet eller er han gæren? Liksom? Hva er det her? Jeg har verdens største frimerkesamling. Seriøst? Jeg har 10 millioner frimerker hjemme. 10 millioner? Ja, jeg begynte å samle da jeg ble født. Ja, ikke sant. Og min far ga meg frimerker. Han kjøpte frimerker til meg fra de forskjellige landene som han besøkte allerede. Ja. Den gangen, så han kjøpte til og med første dags. Nå så klarer du å organisere flere millioner kilo. Ja, altså, jeg har jo det i mapper. Ja. Ja. Den blir jo tullet på i mapper da. Nei da, jeg sjekker alle frimerkene mine, og jeg vet hvert eneste frimerke hvor de er hen. Ikke på 10 millioner? Jo. Men jeg har utkåret at 1 million som er mine beste frimerker. Ja. Og det er helt vanvittig. Jeg... Selv for 1 kroner stykket, så blir det en kjempefest bare der. Ja, bare det. Men saken er at de frimerkene som jeg har, de bare... Pff,
går opp i pris. Ja. Ja. Og kinesiske frimerker er, altså du har de beste frimerkene, det er da kinesiske, ja. Du har amerikanske, og du har de britiske. Ja. Norske er ikke så, altså norske er greit, men det er ikke sånn at det går opp i veldig verdi. Men du kan regne med at kinesiske frimerker, hvorfor det er så veldig dyre? Mm. Jo, grunnen til det er at det er 400-500 millioner mennesker. Det er ikke sant. Det er kineser som samler aktivt på frimerker. Ja, ja. Men du er jo, altså, du prater på at du fyller snart 73, men du er jo supervital. Du må jo omsette noe i frimerket og så ta det en heidundrende fest. Ja, det du må jeg, passe på nå hvis vi er her på planeten. Ja, jeg regner med at det blir vel over, langt over 100. Du skal bli over 100. Til og med kanskje 120. Jeg har jo fantastisk. Jeg er såkalt, jeg er også sånn ekspert i hender. Ja. Så du ser min livslinje går nesten rundt hele håndleddet. Såpass, jeg tør ikke tørre å vise frem min, for da kommer du til å si at du døva med måned. Nei, når er det du er født? 1977, 15. mai. Ja, 77, det er jo bra måned det. Ja. Ja da. Ja. Så, du så jeg skal ikke være redd for at jeg stryker til helgen. La meg se på venstre hånden din da. Ja, du har jo egentlig greier. Du blir vel oppi med mer eller mindre... Ja, kan nesten si som så over 100, du også. Ja, men da har du lagt inn da... Jeg blir nesten udødelig. Men har du lagt inn da at jeg har hantert kroppen ganske røft opp igjennom, eller? Nei, altså, du har jo vært egentlig, ganske grei mot kroppen din. Ok. Ja, og jeg har... Da har jeg mer å gå på da, skjønner jeg. Ja, du har mye å gå på. Du har minst... Ja, du er 77-modell, så det er mange, mange år til. Ja, hør deg det, unge. Jeg skal plages mer med fatteren. Jeg er ikke klitt med så lett. Ja. Du pratet på, du var født klokka 12 på natta. Ja. I rottens tid. Ja. I rottens time. I rottens time, faktisk. Ja. Ja. Og da skriver vi rett inn i astrologi. Dette vet jeg interesserer sykt mye mennesker rundt i verden. Ja. Jeg vet veldig lite om det, og så mistenker jeg at mange som er interessert for det vet kanskje ikke noe om det grunnleggende. Ja. Hva er astrologi, og hvordan påvirker det oss? Altså, astrologi er jo et verktøy, da. Verktøy? Ja, og okay. Det er en lærdom som du kan, kunnskap som du kan bruke for å definere livet ditt. Og til og med for å definere hva som egentlig skjer med verden. Ok. Og det er veldig spennende. Det er veldig spennende. Og det er så, men også, det høres så magisk og rart ut. Nei, da, det er ikke noe. Men egentlig så er det... Jeg har til og med en doktorgrad i mange forskjellige retninger, blant annet... Så jeg må skrive DR på brevet din først? Jeg har doktor. Ja. PhD. Jeg har faktisk... jeg er veldig glad i tall, da. Ja. Så jeg har også da en... doktorgrad i marine science in marine engineering, det heter det. Ja. Ja. Men ok, nok om det, så er det sånn at tall er veldig spennende, som jeg sa. Og tall, ved hjelp av tall, så kan man også finne frem til veldig mange ting. Mm-hmm. Det høres litt som mattelæreren min. Ja, tall er spennende, August. Ja, Albert Einstein. Ja, det var en glup type, da. Ja. Men tall, ja, sorry. Tall. Hva er det som er så spennende med tall? Ja, saken er at, som jeg sa til deg, klokken 00, eller 24, eller klokken 12 midt på natten, PM. Og så saken er altså at den dagen, eller den timen, er, og det året i 1949, som er jordoksens år, og som gjør at den timen jeg er født i, gjør at jeg er da født i metallrottens time. Og metall, det betyr egentlig også penger. Ok. Så rotte er veldig flink til å samle på penger. Aha. Samle på ting. Og derfor, som jeg sa til deg, jeg er veldig flink til å samle på ting. Så jeg har også en svær myntsamling. Jeg må følge på noe motsatt klokken, for jeg er skikkelig dårlig på å samle på ting og penger. Jeg er ganske god på å generere penger, men jeg er ikke god til å holde dem. Ja, men du må gjerne begynne å samle litt på ting. Kjøpe litt sånne små ting som kan stige opp i verdi. Ja. Ja, tenk deg, jeg har en mynt som er nesten 2 kilo fra 1800-tallet. Tenk på det.
Og den kjøpte jeg for noen 20-30 000 kroner for, og den har steget meget i verdi. Ja. Jævla upraktisk mynt, da. 2 kilo, du kan ikke putte den i baklomma og kjøpe lollipop. Nei, men med den der ene mynten, så kan du, den heter 50 liang, og den, med den mynten så kan du da eventuelt kjøpe 50 kroner og en gård. Ja, du kan kjøpe en villa, og så kan du ansette, kjøpe minst fem tikker som kan tjenestefiker som kan varte deg opp. Det er helt vanvittig. Men sånn 50 liang er veldig mye, mye penger. Og la oss si også at man har knivmynter. Hva for noe? Knivmynter. Knivmynter? Ja, det har du aldri hørt om det? Nei. Jeg burde egentlig tatt med noen. Jeg er litt nervøs nå, nå sitter jeg med kung fu-kunnskaper og dere prater på knivmynter. Knivmynter, ja, altså la oss si knivmynt er jo en veldig morsom mynt som ble laget i, la oss si, det er 600-700 år før Kristus. Ja. Det er 2600 år gamle. Før Jesus? Ja. Ja. Nei, altså ikke før Jesus, men 500-600 før Jesus. Ja. Så da har du en knivmynt. Er det en kniv? Ja, det ser ut som en kniv, og den brukte man til å betale med. Ja, man betalte med en knivmynt. Ok. Ja, den er laget av bronse. Og så kan du da eventuelt bruke det som skriveverktøy. Fordi i det gamle Kina så brukte man sånn bambusflak som man bandt sammen til en rull. Ja. Så vi kaller det for bambusrull da. Og så oppe på disse flakene, bambusflakene, så kan du risse tegnene dine på bambusflaket. På bambusflakene. Også kan du lage en historie eller en fortelling, hva det måtte være, en beskjed. Ja. Og det i den gamle kinesiske såkalt skriften, da, den er veldig sånn kompakt, fordi det tar jo for lang tid å risse. Ja. Så man snakker ikke om unødvendige ting, man går rett på sak. Rett på sak. Ja. Så derfor så er det sånn at hvis man skriver feil, hva gjorde man da? Man bare skar av bambusflakene, og så kan man risse på nytt igjen. Ja. Men jeg tenker nå i 2022, hvis vi går ned på kafeteraen her, så står vi da med det vi opplever som en knivmynt, og sier at vi vil ha en kopp kaffe, og så står vi med kniv. Det hadde ikke funket nå i dag. Nei, altså saken er at den knivmynten, den kjøpte jeg for noen få tusen kroner bare. Ja. Men den har en større verdi i Kina. Det skjønner jeg også, ja. Ja, det er faktisk helt vanvittig hvilken verdi den har i det, gamle, i det nye Kina, altså, egentlig. Men ok, tilbake til astrologi. Hva er det? Altså, forklare meg. Altså, jeg ser. Man baserer seg på hva slags planeter akkurat som står i stil til din fødselsdag. Ok, ja. Men hvordan kan en planet påvirke meg? Jo, en planet er jo, altså vi mener også at månen har en viss påvirkning på flo og fjære. Det vet du jo. Ja. Ja, så alle planetene har en påvirkning på oss mennesker. Ah, så solen, ditten og datten, om det er fint vær, så er du i godt humør. Om det er dårlig vær, så er du litt mindre godt humør, og alt påvirker. Alt påvirker. Ok, la oss si det da. Ja. Så ved å plante, eller man lager et horoskop, og så planter man ned disse forskjellige såkalte planetene i horoskopet, og så kan man da finne ut hvilken dag som er bra for deg, og hvilken tid, hvilken dag, hvilken måned og hvilken år som er bra for deg. Så den energien fra planeter, stjerner, de påvirker meg annerledes i dag enn de påvirker deg i dag, for eksempel, for ut av når du har født. Dette begynner å bli komplisert, kjenner jeg. Ja. Men saken er også at vi kineser har gjort det litt mindre komplisert ved å bruke dyretegnene og de 5 elementene. Ja, så du går ikke ned på klokka og dag. Man har da, for eksempel meg da, jeg er født i 1949. Ja. Da er jeg faktisk født i jordoksens år. Ja. Og så er jeg da født
i den sjette, i, den sjette måneden, altså juni måned. Har du snart bursdag? Ja, jeg har bursdag snart. Juni. Og det representerer faktisk en metallhestens måned. No. Ja. Og så har vi... metallhest, da står det også. Metallhest, jeg er en person som er på fart av hele verden, så jeg reiser gjerne til... til Hamar for å dra på podd. til verdens ende, for den saks skyld. Og så til og med Hamar. Til og med Hamar. Ja. Og så er det da den dagen, så er jeg født, som sagt, mellom den 5.6. og 6.6. Ja. 5.6. det er faktisk en dag som faller inn på det som heter Ildtigerens dag. Ildtigeren, det hørtes ikke positivt ut. Jo, det er veldig positivt det. Ildtigeren, det er da faktisk symbol for solen. Ah. Og hva er solen? Jo, den skal gi varme og glede til mennesker. Ja. Så jeg håper det er positivt. At jeg har gjort det. Sånn er det, sånn her er mai-gutt og 77, hva har det? Ja, men da må jeg finne det ut, jeg har en kalender. Ja. Men i alle fall, så har vi da den 6.6. da, som faller på noe som heter Harens dag. Haren? Ja, og da betyr det at man er født i rampelyset. Mm-hmm. Så jeg er en liten skuespiller. jo, men du liker jo deg i rampelyset. Du er jo på fjernsyn og podcast og radioprogrammer, og du er jo en kjent kar. Ja, jeg er litt med deg. Blir du kjent igjen på gata sånn når du tog år? Ja, altså saken er at man tar feil av meg og en annen kar. Okay. Som heter Mr. Lee. Ja, det er nullkongen. Ja, nullkongen. Det var han lever jeg. Ikke mer. Det var jeg. Ja, han lever ikke mer. Men det var jo jeg som importerte nullet først til Norge. Oh. Ja, og jeg har en bror som er blitt ikke bare nullkongen, men han er blitt nullkeiser i hele verden. Nudelkeiser, faktisk. Ja, han er en av de største entreprenører i informat i Asia. Oi. Ja, så han... Kjøper opp mat, partiet, og selger videre. Så jeg som er glad i nudler, da kan du hukke meg opp der, så får jeg en billig nudler. Vi har begynt med økologiske nudler. Økologiske? Ja, så det er ikke noen kjemikalier oppi. Men nå i dag, det er så mye prat på gluten og vete og ditt og datt, nudler. Har du glassnudler ut av egg? Ja, glassnudler var faktisk det siste i stammen hans. Var det? Ja, glassnudler, den er kjempegod. De kommer ut fra egg, gjør de ikke? Nei, det er egentlig en form, ikke fra egg, nudler er, de vanlige nudlene kommer fra egg, men den glassnudlen kommer ikke fra egg, fordi den er glassaktig. Ja. Men nudler ellers er jo da... Den er fra bønner. Bønner? Ja, nice. Bønner. Så der er det glutenfritt da? Ja, den er glutenfritt. Ja, men de andre nudlene har vete i seg, ikke sant? Han har kunder som Walmart, da kan du tenke deg. Walmart. Om Walmart i statene. I statene, er jo kameraten hans. Oh. Din som eier og driver Walmart er jo kameraten hans. Ikke sant. Så han har vært kamerat med vedkommende i 15-20 år. Ja, for Walmart, det er major i United States. Det er det største selskapet i verden som selger. De har også supermarked i Kina. Har det der også? Ja. Walmart er overalt. Hæ? Bare ikke i Norge enda. Nei, for når du ser på Walmart, så kan du reite av gruppen, og da kan de røyke seg bønne og ta inn med råd. Jeg vet jo hvor mange ganger de er større. Det er snakk om kanskje 1000 eller 10.000 ganger større. Ja, ok. Nok om det. Så er det da selvfølgelig den der timen da jeg er født på. Mm-hmm. Det er metallrotte. Ja. Så sammen så kan man lage til et horoskop. Ja. Ja, og se om det går bra eller ikke bra med deg. Hvor høy accuracy har disse horoskopene? Ja, jeg tror at nøyaktigheten er ganske høy. Veldig høy, ja. For det som jeg har sett på horoskop, du har jo horoskop i tidsskrivende,
Altså i avisene, de har jo horoskopgreier. Jeg faktisk lager faste spalter for dem, veldig mange. Dessa horoskoper der, de er litt farlige, vet du, for da sitter det noen av damene rundt, og så sitter de og leser, og så bare... En som står deg nær kommer til å skuffe deg stort, eller du må passe deg, og så bare sitter de og bare ser sånn skakt på gubben hele dagen, bare, ah du, ditt svin her, jeg leste det i horoskopet, du kommer til å skuffe meg, ikke sant? Så er det da liksom en million mannfolk som går rundt i Norge og opplever sorg da, for at damene har lest de horoskopene, er litt ekstra skeptiske. Dere må skrive dem litt mer trivelig, Kara. Ja, jeg er litt snillere der. For, jeg er ikke så direkte. Nei, altså, Hvis jeg spiller da, så skriver du bare «Dette er en fin dag å behandle din ektemake på en veldig positiv måte». Jeg pleier å bruke ordet «pleieforholdet». «Pleieforholdet», god dag til pleieforholdet. Det er en veldig fin dag. Det er nærmere på. Ikke noen skepsisme her. Så alle liker mine horoskoper. Jeg har opplevd det da bare. Du må legge noe av i seg, så bare så får jeg sånn skrått blikk. Du blir vanskelig dag hele dagen, det ikke bra. Og så har jeg ukentlige horoskoper også, så det blir hele uken ødelagt. Det ikke lurt. Så det sagt, egentlig skulle du hatt en sånn service som vi kunne bare sendt en sms, og så vet vi hvilken uke vi bør reise bort på. Saken er at vi har alltid positive ting og negative ting, men selvfølgelig så er det sånn at hvis man møter noen negative ting, så kan man løse det opp. Altså løse problemet. Ja, det der problemet man, kommer. Og så kan man da nyte det som er bra. Ja, ikke sant? Ja, ja, så det det som er hensikten med mine skriverier. Ja, ja. Det kanskje der jeg opplevde at du, nå skal vi sette oss ned, skal vi løse dette her problemet her? Så bare, satan. Nei, nå har du bare... Det blir litt farlig å konkludere det der. Ja, men jeg tar faktisk gjerne, jeg er faktisk den eneste som har lykketall i mine horoskoper. Aha, lykketall? Ja, ja, ja. Hva kan bruke dem til da? Altså, man kan bruke lykketall til å spille på forskjellige ting. Ok. Ja, så dette er faktisk jeg. Sitter du her og oppfordrer til gambling? Dr. Lee? Ja, altså, saken at han som heter Lee da. Ja. Han var sånn i gåsene en lille konge i Norge. Ja. Ja, og mange tar feil av meg. Ja. Og så kommer folk bort til meg. Er ikke du Mr. Lee? Er ikke du død? Det stemmer, sier du da, ser jeg litt skummelt på dem. Det er ånden som går. Nei, det er jo litt morsomt da, men all right. Men vi får bruke, i stedet for Mr. Lee, så begynner vi å kalle det Dr. Lee. Ja, det er mye bedre. Jeg har faktisk tatt med en sånn pen som jeg kunne vise deg, som jeg har utviklet. Den er veldig fin. I min snart 73 år da, så har jeg ikke hatt en plage. altså, nå kommer du, for dere som hører på her nå, så har den et sånn, altså det er en sånn elektrisk sånn redskap, og så, er den, så har du på deg t-skjort, så ser VVV Krimfestivalen, så nå, og kul. Jeg er litt redd der nå, kjenner jeg. Og så skal jeg ha Dr. Hai Li her. Kult. Det blir veldig kult. Hva er dette for noe, Dr. Li? AKU-pen. AKU-pen? Ja, altså det vil si at i kroppen vår, så er det da 365 AKU-pen. Kan jeg stikke den i hånda med, liksom? Det kan du ta det på det punktet. Ja, jeg kjenner at... Ja. Den er veldig fint. Den er bra for hodet. Ok. Mot migrene. Migrene. Og til og med kanskje mot det meste egentlig. Ja. Så inni her er det bra å sette strøm i seg selv? Ja, altså det er et punkt der. Ja. På disse to. Ja, for der har du et nervesenter du kan trykke på. Du skal få folk til å slippe ting. Det er 365 som jeg sa til deg. Ja. Og det punktet der er veldig bra mot hodepine. Så hvis du tar det hjemlig, så får du ikke hodepine. No.
365, er det tilfeldig det? Ja, det er faktisk sånn i for det er samme som dager og år. Ja. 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 Det er helt vanvittig. Så det er 365 nerveknuter eller punkter? Punkter, ja. Nå. Da slipper du å ha... Det er ganske bra støt. Ja, veldig bra. Og det finnes 9 forskjellige sekvenser på den. Ja. Så da har du bare den laveste, nummer 1. Ja. Og den er veldig behagelig. Og du kan ta det på pannen din, og så stryke vekk ryggene. Nei, lykke til. Jeg er ganske rynkete, da. Nei, du har det bra, men det kan det bli bedre. Nei, nå er det litt sånn vennlig at Thomasen er i horoskopet. Jeg er snill med meg. Jeg har utviklet en liten sånn litt større flate. Ja. Som du kan stryke med. Ok. Men da, med den pennen, når du skal selge den, så kommer du også til å følge med instruksjon på ja, hvilke punkter? Ja, selvfølgelig. Jeg holder på med en bok om det. Funker det på samme måte som du hogger en nål inn? Ja, så saken er at akupunktur er faktisk sånn at... Ta med mikrofonen inn, er du snill. Ja, akupunktur er faktisk da dette med å stikke nåler i. Ja. Ja. Og stimulere de punktene. Ja. Og derved få de gode resultatene. Mm. Men saken er at denne her, så slipper du å stikke nåler i. Mye rensligere. Så klart. Og dessuten så er det sånn at den sender bare støt. Mm. Så du tar den vekk når du ikke har lyst på mer såkalt nålestikking. Ja, ja, ja. Når det er ferdig jabba. Ja. Men akupunktur, altså... Akupunktur er egentlig en veldig spennende form for såkalt behandling. Ja. Og vet du hvorfor det ble så populært i Kina? Aner ikke. Jo, det var krigere som gikk ut i krig. Ja. Og de fikk jo da såkalt piler her og der. Ja. Og de kom hjem med pilene. Og så fant de ut at, oi, De problemer som jeg hadde før jeg gikk i krigen, før jeg fikk disse pilene, de ble borte. Er ikke det så enkelt sånn at hvis jeg har vondt i kneet, ja, så skyter du meg i skuldra med pil, så har jeg plutselig ikke vondt i kneet mer, da har jeg vondt i skuldra. Men saken er at det helbredet faktisk veldig mange. Så det var starten? Det var starten, og så begynte man å bruke da selvfølgelig ikke en svær pil, da, men brukte da nåler mye lettere. Og så falt man da fram sammenhengen mellom disse meridianene, som det heter. Meridianene? Ja, disse kanalene okay. og akupunktene. Okay. Og så er det da slik at, som jeg sa, det er 365 forskjellige akupunkter som du kan simulere i, ja, slik at du får vekk plager og ubehageligheter. No. Så hvis du har vondt i kneet ditt, så kan jeg da ta det på det punktet hvor du har vondt i kneet, som regel. Et annet sted? Og så kan du bruke den. Jeg har jo mye trøbbel med magen. Ja, men da tar du det i nærheten av mavesekken din. Ja. Ja. Yes. Den er helt dyp. Men jeg tenkte, altså, dette er jo lurt, altså, for jeg vet jo at akupunktur kommer fra, hvis jeg forstår det rett, fra Kina. Men på den tiden der, det var før vi hadde liksom måleutstyr og ultralyder og røntgen og hvordan klarte de å finne alle de 365 punktene og kartlegge det? Det skjønner jeg bare ikke. Det som jeg sa til deg, det var ved å stimulere de punktene. Så de prøvde seg fram? De prøvde seg fram, rett og slett. Det tar måtte ta lang tid å få... Ja, det tar lang tid, men... For hvis du ser på de kartene, så ser du at de har tegnet opp de kanalene og alt sammen. Ja, hvordan klarte de å få den forståelsen? Men, som jeg sa til deg, det var først kriget som gikk på felten. Altså, de fikk pile hjem, og så begynte de å forske på det. Ja. Ja. Så enkelt er det. Så enkelt er det egentlig. Ja. Men du har også da, en enkel form for behandling. Øreakupunktur. Ja, det vet jeg. Folk setter sånne... Man kan også da definere hendene våre. Ja. Det er også masse
punkter. Er det det? Ja. Ja. Så ved å stimulere det, som jeg sa, ja, så slipper du en del plager. Det er jo bank på hovedet, jeg har aldri hatt hodet mine. Men jeg har jo bare hatt hodet mine på grunn av kona. Da må du trykke på rett til punktene hennes, da, så blir jeg snillere. Det nytter ikke. Det nytter ikke. Fordi hun er født i... Født i noe som heter Dragens år. Ja. Et år før deg. Et år før, ja. Ja. Og så er hun løve i tillegg. Oh. Et år før meg driver batteri. Nei, altså, et år, altså, det vil si at dragen er alltid et år før slangen. Du er født i slangen, ja, ja, 77. Ja. Ok, ja. Ok. Så du er ikke ut på barnerover? Det er ikke det du driver med? Hun er ikke... 76 modell, men hun er da 52 modell. Ok, ok, ja, ja. Og jeg var da slangesår, var det det? Ja, du er født i slangesår. Hva er slangesår, hva betyr det? Det betyr at du er ganske smart. Ufta? Ja, du er veldig smart. Og er veldig intens. Ja. Ja, men som du sa, du er flink til å tjene penger, men du er litt for generøs av til. Ja. Ja, så ja. Derfor så må du... Du kan gjerne, la oss si at du kan gjerne bruke 70-60% av det du egentlig tjener igjen, ja, og så må du ta vare på resten. Ja. Hvis ikke, så blir det til at du bruker opp alt det, ja, du får igjen. Og så, ja, men du har jo da en liten sikkerhet. Da. Du får jo, når du går av med pensjon. Ja. Får du en pensjon da. Ja, vi får se hvordan vi gjør det på Stortinget, om det blir igjen noe til oss da. Om det blir igjen noe. Jeg tror at det blir noe igjen, fordi altså, den forrige sentralbanksjefen var litt flinkere. Ja. Og så den som egentlig hadde det med oljefondet å gjøre. Ja. Han var også, han het Slyngstad. Han var veldig flink, ja, veldig flink med pengene. Ja. Og det samme gjaldt jo også han Olsen, Øystein Olsen. Okay. Han er altså en venn av meg. Ja, stilig. Så disse to, men vi har da en ny en som heter Tangen da. Mm. Ja, altså når man ser på et ansikt, ja, jeg er også ansiktsekspert. Oi, oi, oi! Jeg skrev ut, som jeg sa, 150 bøker. Og, 150? Ja, jeg er flere enn det faktisk nå. Steiker meg. Jeg har 80-70 bøker på engelsk og på andre språk. Oi. Blant dem da. Ja. Ja. Men det å se på et ansikt, det er veldig spennende. Ja. Jeg hadde den mest populære bok som heter The Chinese Face Reading. Ok. Ja. Og ved å se på et ansikt så kan man definere fremtiden. Man kan selvfølgelig se fortiden også. Uh-huh. Ja, fortiden, fremtiden. Og selvfølgelig også det som skjer akkurat nå. Ja. Det er veldig spennende. Ja. Når man skal se på hvordan man skal tjene penger, så ser man gjerne på nesen. Da har du litt å se på når du skal se på nesa mi, for jeg har et skikkelig snittskaft. Ja, du har en grei nese. Ja, den funker. Ja, ja. Det betyr at du er flink med å tjene penger. Ok. Men du har, som jeg ser, så har du også da ganske solide nesebor. Ja. Og det betyr at mye penger går inn, og mye penger går også ut. Ja. Så du må være litt flinkere, ja, med å definere ting, som jeg sa. Ja. Jeg har også en veldig solid nese til å være kineser. Ok. Ja, ja. Fordi kineser har ikke, før i tiden da, ja, la oss si det, de kinesere før i tiden, de har ikke så veldig solid nese. Nei. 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 Min nese er spesiell. Ja. Og den har jeg sikkert fått fra far. Ja. Så det, med en litt mer kjøttfull nese, så betyr det at man kan tjene gode penger. Ha evnen til å generere. Ja. Ja. Hva annet? Jeg har ganske tette øyne, øynene mine er ikke så langt ifra. Altså, tette øyne betyr at selv om du er generøs, så er du av til litt såkalt, hvis man kan definere deg, så er du litt veldig, veldig såkalt følsom da, ja, for hva andre sier om deg. Ok. Ja, ja. Så det betyr igjen selvfølgelig at du må
kanskje være litt flinkere til å ikke ta det seriøst. Ja. Ja, for, fordi du tar det veldig seriøst av og til. Ja. Ja. Så derfor så har du veldig tett sittende øynene, mener jeg. No. Men de kan jo, et ansikt kan jo forandre seg. Kan det forandre seg gjennom livet? Oh, ja, selvfølgelig. Gjør du det? Ja, ja, men du behøver, altså det noen, noen såkalt spekulative damer da. Ja. Og til og med menn, ja, som går til en plast. Og lager da bedre øyne, bedre nese og bedre munn for eksempel. Og i disse dager så er det veldig populært med tjukkere lepper. Stemmer, botox i leppene. Ja. Så man kan gjøre visse forandringer i et ansikt for å påvirke din virkelighet. Påvirker livet ditt, rett og slett. Mener du at det vil påvirke? Oh, ja, selvfølgelig. Hæ? Ja, et ansikt, det er jo ditt varemerke. Ja, det er jo det, når du sier det. Ja. Det er første folk ser. Ja, du er veldig avhengig av at du har et godt ansikt. Men har du trua på at ansiktet, for det var litt sånn spesielt, for vi satt i går, og så på noen gamle bilder, og så jeg på noen bilder av ansiktet mitt fra tidligere livet, som var kanskje litt sånn, en drøffere periode. Ja. Det var et litt hardere utseende da, enn det, altså jeg har et mildere, rundere utseende nå enn jeg hadde. Ja, altså det kommer an på hvordan du oppfører deg. Mm. Så hvis du er litt tøffere og litt hardere, så er altså, det viser seg ansiktet ditt til og med på det. Ja. Ja. Men samtidig så kan du også si at er du litt greier å ha med å gjøre, så kan man også da se på et ansikt. Når du sier det, så blir det jo litt sånn, du dømmer jo folk litt fra ansiktet, at dette er en hard nøtt, eller hun er virkelig snill. Du ser det med en gang, hvem du prater med en gang. Tror du underbevisstheten vår plukker det opp? Ja, selvfølgelig. Den vises frem rett og slett. Så jeg har faktisk skrevet bøker om det som jeg sa, og det har gått veldig bra med folk som leser mine bøker, og jeg tror at de kan dra veldig nytte av det. Hvis du ser på en måte med den kunnskapen du har, så ser du på ansiktene til sånn tidligere diktator, altså om det er Josef Stalin eller Adolf, eller kan du se klare tegn der, liksom sånn usynheter? Ja, altså man kan dra hvis, altså la oss si at enkelte mennesker da, det er alltid veldig mange positive sider og veldig mange negative sider ved et menneske. Ja. Så man kan ikke liksom si at du er en vanskelig person, men egentlig så kan man si hvis man kommer vedkommende i et sånn nærmere møte og bekjennskap, så kan man egentlig påvirke vedkommende også, selvfølgelig. Så jeg ser for meg at jeg aldri har hatt noen problemer med mennesker. Nei. Og grunnen til det er at jeg kan lese av mennesker. Ja, så du vet å act accordingly. Ja, så selv om vedkommende kan være veldig vanskelig, så kan jeg bli venn med vedkommende, uansett liksom. Mm. Det er sånn det er. Er det noen sånne klare ansiktskarakterer som du bør holde deg unna? Liksom? Er det noen ja, altså, du har jo... det var et veldig godt poeng du har der. Altså, hvis du mener at det er en veldig, veldig vanskelig person, da, si det, så er det eneste er å holde seg vekk fra vedkommende. Ja. Men er det noen ting jeg kan se på et ansikt og tenke på... Her må jeg passe meg litt. Ja, du kan jo si. Hvilken ting er det du kan se? Har du noen tips åt meg nå? Er det noe jeg skal passe meg for, liksom? Hun der hadde litt spisshake. Spisshake er ikke noe negativt. Det er ikke noe negativt? Nei. Men blikket kan jo være, du ser jo hvordan blikket er. Ja. Altså hvis det er et vennlig blikk, og hvis det er et vanskelig og... til og med litt en person som har litt rare forestillinger i seg. Ja. Og dette kan man se i vedkomstøyene. Ja, noen ganger skal man se at han her hadde døde øyne. Ja, altså øynene er rett og slett vinduet til sjelen din. Mener du det? Ja, selvfølgelig. Det er ved å se på et øyne. Ja. Et par øyne så kan man definere om det er en grei person eller ikke en grei person. Øyfarger, har det noe med personligheten å gjøre?
Eller? Nei, ikke noe spesielt. Nei, men jeg tror at blikket i seg selv, det defineres ganske, ganske. Ja, for det er jo, når du sier det, det er veldig naturlig, for det, du kan jo på en måte, når folk er på godt humør, har jo ofte et godt blikk, og hvis du er på dårlig humør, så kan du ha en sånn at du ser at det er en aggresjon bak der. Ja. Så kan du se på øya på folk. Så kan man si om det er en morder eller ikke en morder. Såpass? Ja, altså vanlig så er det, som du... Jeg kan jo nevne det til deg, er at vi har øyenvite, ikke sant? Ja. Så hvis du har sett på de kriminelle, særlig de som har drept mennesker ditt og datten, de har som regel sånn veldig mye øyenvite under. Under? Ja. Så du har bare, ja. Så det vises. Nå. No. Ja, du kan se på det kriminelle mennesket, så har de denne her. Hva kommer de av, tror du? Det er på grunn av at de har blikket som ser sånn litt sånn oppover. Ja, fest. Og så har de da veldig mye øyenhvite nede. De er rett og slett kriminelle. De ser det med en gang. Så jeg har vært på, Oslo kretsfengsel og snakket med innsatte. Ja, på røverradio, var det? Ja, på røverradio. Du har hørt om det? Ja, når jeg søkte på deg, så fant jeg det. Så derfor har jeg hørt om det. Men de var veldig snille da, alle de som var der, faktisk. Ikke noe drapsforsøk? Nei. De var jo veldig snille. Og dessuten så var de veldig interessert i mine lottotall. Og så sa jeg, jeg vet ikke om du hørte på det. Nei, jeg hørte bare litt. Hvordan det å kunne spå. Ja. Ja, vet du hvordan man bør spå? Nei, det vet jeg ikke. Jo. Man må ha flaks. Så hvis du ikke har flaks, så har du ikke noe spåmål i kjøret? Hvis du ikke har flaks, så kan du bare spå galt hele veien, og da blir det ikke noe. Da blir det ikke noe, Da blir ikke du spåmann. Da blir ikke spåmann. Da er det en uflaks spåmann. Det er uflaks spåmann. Det er dårlig butikk, kanskje? Det er veldig dårlig butikk. Da er det ingen som kommer til deg. Er det mange som kommer og benytter seg av din spådom? Ja, det er en del mennesker, ja. Ja. Så det er veldig hyggelig i sånn sett. Ja. Men jeg har til og med, som jeg sa til meg, utlendinger, kinesere, tyskere, ditten og datten. Ja. Alle slags mulige mennesker kommer jo til meg og spør meg om ditten og datten. Ja, det gjorde jeg veldig hyggelig. Ja. Har ikke du til og med vært i kontakt med kongehuset? Jo, det har jeg også, ja. Tror du på sånn der oppe på slottet? Ja, altså alle tror jo, til og med Märtha Louise er jo egentlig... Hun er jo litt... Hun hadde faktisk en sånn skole som het Engelskolen. Ja. Så alle tror på det. Og Dag Svanstrøm, som er en god venn av meg, han tror litt på det jeg sier. Ja. Så han hadde faktisk en... Har du møtt kongen der? Ja, for så vidt. Ja. Så, ja. Ja. Kult. Så jeg banker på slottet, og så blir jeg slukket. Slipper de inn da, hvis du banker på? Og til og med så er jeg spådd hele personalet. Er det? Så stilig, så stilig. Hun Märtha, jeg kjenner jo så klart ikke henne, men... Og det har liksom vært litt sånn med sjamaner og engleskoler og sånt. Ja. Men jeg synes hun virker overrett, det. Ja, hun virker veldig overrett. Ja, men jeg synes hun virker som et snilt menneske. Ja, hun er veldig overrett, og til og med litt omsnill. Ja. Ja, jeg synes at hun er faktisk født i noe som heter grisens år. Ok. Så hun er litt omsnill. Kalte du prinsessa vår gris nå? Ja. Var det det jeg hørte? Ja, så hun har mye griseflaks, men saken er at hun har også da en del uflaks med kanskje valg av kjæreste. Jeg tror at det er litt rart med dette med dyriks... Henger det med han ennå? Ja, jeg tror det. Ja. På et vis da. Ja, men jeg tror at det er... Det er veldig mye sånn rare forestilling som hun har, men sånn er hun bare. Jo, men... Men det er helt greit. Jeg har ikke følt meg så veldig nøy på det, men jeg vet at det har vært litt sånne der kalde skandaler, slottsskandaler rundt dette, men jeg har alltid hatt et godt inntrykk. Jeg liker henne. Ja, hun er veldig greit. Ja. Jeg tror hun virker som et godt... Hun kommer fra et godt sted. Ja, hun er veldig greit. Fra sjela, liksom. Jeg tror hun er bra. Hun er en veldig grei person. Tror hun ønsker de fleste godt, ja. Ja. Og det er godt nok for meg.
Ja, ja, ja. Da må du få lov til å... Så er det litt sånn dumt at bare for at du født inn i en kongefamilie, at ikke du skal få lov til å ha dine følelser og meninger. Ja, ja, hvorfor skal vi dømme det? Jenta må da få lov til å, ja, å gjøre det som hun... For hun skader jo ikke folk underveis. Nei, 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 jeg tror ikke det. Nei, jeg har ikke fått inntrykk av det. Synes nei, jeg virker ordentlig. Så vi virker veldig ordentlig. Så, nei, altså, jeg har jo gjort veldig mange spennende ting, ja. Så, ja. Men igjen også... Når du skal se på fremtiden, vi har jo hatt en veldig spesiell fremtid, altså den siste nå, det har jo vært kål og kokos i noen år nå, ja. med forkjølelsegreia og da igjen, ting blir dratt litt ut av proporsjoner, og du tar av, det går ut over folk, og nå driver han Putin og bråka, og det er mye som skjer, og folk er redde for maten. Altså, som vi vet, så både Ukraina og Russland står for vanvittig mye av veteproduksjonen i verden, og det er ute av balanse. Vi står faktisk en liten del, ikke så dramatisk, for det som egentlig kan... Jeg tror totalt er 30-40%, det er totalt. Ja, Ukraina er vanvittig med jordbruk. Jeg tror at kanskje ikke så mye som 30, men 20%. Ja, 20% er kanskje det maksimale. Men det som egentlig kan... Jeg tenker totalen begge landene, ja. Ja, for oss, altså det er Russland og altså, Ukraina, ja. Mm. Men det er sikkert 30%. Mm. Men det som egentlig er kornkammeret i verden i dag, det er Kina. Kina? Ja, Kina produserer... Drikker det ikke med ris, da? Med vete og ris. Ja, vete også, ja. Så som jeg sa til deg, broren min lager faktisk nudler i Kina, og selger det videre, selv om han har blitt japaner. Japaner? Han har blitt japaner, ja. Min bror har blitt japaner. Så han, vi drev faktisk også Norges første japanske restaurant i 70-80-årene. Ja. Ja. Det var vi som lærte med nordmenn å spise sushi. Sushi. Det er jo forholdsvis populært nå. Ja, veldig populært. Ja. Ja, rå fisk og ris. Ja, rå fisk. Fisken er fra Norge, ikke sant? Ja, ja, ja. Egentlig et ganske simpelt konsept. Det er veldig greit. Du former veldig, ris, og så legger du en slice med laks oppå. Og så har du litt sånn wasabi sånn, og saus og litt sånn, ja. Wasabi, så har du det. Så det er veldig greit mat, egentlig. Men det er mange som ikke liker kald mat, da, for det er kald mat. Ja, ja. Ja. Men vi japansk mat har jo også noe andre som er litt varme også. Så det er forskjellige typer. Men nudler, ramen, nudler er populært også. Men jeg ser jo det på en måte etter hvert jeg blir litt kjent med deg, så du er veldig tidlig på i veldig mange faser. Er det på en måte din kunnskap om spådom at nå kan det være lurt å begynne i den bransjen her? Altså, for du er jo først i mye. Ja, så saken er at du ser at min karrierelinje, den strekker seg bare rett frem. Den er rett frem, ja. Det er jo ikke min. Min går bare, nei, den gjør det ikke. Jeg har ikke noen linje. Du har jo en grei linje, du også. Er det? Men det begynner å komme seg her nå. Ja. Ja. Så du er på rett vei, du? Ja, på rett vei. Det er bra. Det er godt å høre. Ja, det var godt ikke på rygg ut av studiet. Nå, dette går gærlig, ikke sant? Nei, ja, det har jeg ikke sagt. Keep it positive, ja. Jeg kan jo ikke ta det positive ut av deg. Nei, det er viktig. Men det, altså det at du har på en måte vært så tidlig på i mange forskjellige, du har hatt masse forskjellige karrierer, og du har levd raskt, altså tydeligvis, så du har holdt deg aktiv hele tiden. Du har jo vært med på masse. Ja. Men er mye av astrologien, mye av den som har styrt retningen din, eller har det vært tilfeldig? Altså, saken er at jeg driver med å analysere ting hele tiden. Mm. Det gjør jeg jo. Ja. Ja. Så, hvis du vrir mikrofonen litt. Jeg driver og analyserer mitt liv og andres liv rett som det er. Og det er veldig spennende med mange såkalte... man kan komme med mange konklusjoner og mange forskjellige resultater. Ja. Det er veldig spennende, ja, for all del. Så... Ja, man kan nesten si som så at jeg bruker mine kunnskaper for å definere hva som er bra og hva som ikke er bra. Ja. Men uansett så er det sånn at
Det å skrive er veldig spennende. Det er spennende. Det er veldig spennende. Hva er det som er vakkert å skrive? Det Fordi det er så mye, mye, mye tekster som jeg kan hente fra, fra Kina. Ja. Ja. Ja, akkurat nå så holder jeg faktisk på, jeg er ferdig med den der kinesiske historieboka. Okay. Det er jeg. Den har jeg kalt for kinesisk tidslinje, historisk tidslinje. Ja. Ja. Og det er det. Men jeg har også da flere klassikere, ja, som er skrevet kun på kinesisk, som ikke er blitt oversatt til, til et vestlig språk enda. Mm-hmm. Så det ser for meg at det er veldig spennende å få det til. Men når du skriver den kinesiske tidslinjen av historien, ja. Vi har jo på en måte her på, kall det europeisk, eller den halvkula her, ja, så har vi liksom Hotel i Alexandria som brant ned. Vi har mistet mye tidsskrifter. Hvordan er kineserne og bevaring av de gamle tidsskriftene i forhold til oss her på den halvkula vi er? Ja, altså, saken er at vi har alltid tatt vare på historien. Ja, så dere har vært gode på det? Ja. Så det er faktisk, uansett hvis det er forskjellige, altså det er forskjellige dynastier, la oss si det. Ja. Så uansett så er det da et nytt dynasti overtar det gamle. Ja. Så tar man vare på alt som egentlig har hendt med det tidligere dynastiet. Man går ikke hen og ødelegger det. Nei. Det gjør man ikke. I kinesisk såkalt kultur og måte å være på. Så dere har ikke vært plaget med Miss Fortune, at det store biblioteket brent ned, og store deler av historien som har blitt borte, dere har klart bevare det? Ja, vi tar vare på det. Ja. For faktisk til og med tar vare på antall, hvor mange mennesker det er i den bestemte by, et cetera, eller bestemte bydel, ja, og til og med provinsdel, alt er ivaretatt av de som egentlig overtar det nye styret. Ja. Så man brenner ikke det ned. Nei. Sånn, ja. Men vi har dessverre en annen måte å se ting på. Det er enkelte av de som er litt råre av disse såkalte herskere som egentlig ikke klarte å styre unna ting bedre. Ja. Og de har brent ned, ikke biblioteket, men de har brent ned sitt palass. Og det er jo litt dumt. Ja. Ja. Det koster jo fryktelig mye penger å bygge et palass, og så ja, brenner du det ned. Ja. Før liksom dine fiender kommer inn i palasset. Ah, okay. Fordi de ønsker ikke, at de nye makthaverne skal ta over. Og det er veldig dumt. Men saken er også at de kinesiske palassene, de er bygget av treverk. Yes. Så de brenner jo fryktelig fort. Ja, ja. Så det har blitt bort litt under veien der. Men det eneste som egentlig ikke er blitt gjort noe med, da, det er den forbytte by som du har vært innom, var ikke det? Jo, jeg har vært der. Ja. Ja. Den ble faktisk til på slutten av 1600-tallet. Ja. Og den er blitt bevart helt 50 år i dag. Ganske som fastnede, for der har de til og med sentralvarmeanlegg. De hadde, sånne luftkanaler under gulvet, og spesielle, sånne spesielle tegler. Nå sa jeg litt feil her. Altså, det er ikke bare fra 1644, men det er fra 1368. 1368 så ble Ming-dynastiet til, ja, og i slutten av 1300-tallet så ble faktisk da Beijing hovedstaden i Ming-dynastiet. Og det er litt interessant, for den gamle Beijing, da, gamle bydelen. Den forbytte by ble til. Ja, og rundt der, så for det, før så var det sånn at ingen bygg kunne være høyere enn klokketårnet oppe på Forbidden City. Og rundt i det kjerneområdet i Beijing der, så er det fortsatt sånn, og det er ganske fascinerende å gå i gaten her og se. Ja, det er faktisk 9999 rom, et rom mindre enn himmelen. De sier at det er et rom mindre enn himmelen, og der skal keiseren være. Ja. Og de hadde
over 6000. Jeg lurer på, jeg skal bare, hvis jeg vrir, jeg skal sette den inn nå, for du liker å sitte litt sånn, og da tar vi bare. Gikk det bra? Så jeg setter den litt sånn. Ja, det er faktisk 6000 evnukker. Ja, det er kastrerte gutter som ikke kan klå på dame og treiseren, er det så? Ja, og de var kastrerte, og det var faktisk en kutume, eller en skikk da, som dessverre den kinesiske keiseren fant på. Ja. Og det begynte allerede cirka, ja, 2000 år, et par hundre år før Kristus. Ja, for på den tida der, så hadde jo også han masse damer, ikke sant? Og så var han litt villen ikke at noen av arvtagere skal være laget fra den andre. Ja. Så ergo så kastrerte han alle som var i nærheten av konen sine. Ja, og dessuten så var det sånn at det var ikke så lett med å bare bruke kvinnelige tjenestepiker. Så det tunge løftet, det ble utført av menn som var kastrerte. Ja. Ja. Men saken er også at de hadde en veldig morsom kutume, eller skikk da. Ja. Jeg vet ikke om du vet om det. Nei. Jo, saken er at når de unge gutter blir da tatt inn i hoffet, ja. Så blir de da, selvfølgelig, de blir informert om at de blir kastrerte, mm-hmm. og de blir da kjønnsløse, men... Tog det bare hele kjønnet, eller bare balla? De tok hele kjønnet. Ei! Jo, de tok penisen, og de tok med testiklene. Sant. Ja. Og det som var veldig dramatisk var at den ene dagen da det skulle skje, så ble de da, ble de ikke, de fikk ikke føde, de fikk ikke drikke. De bare ventet på den store dagen. Og de blir bundet til en benk, den ene gutten, eller guttene, de blir bundet til en benk. Og så fikk de noe å bite i munnen, fordi de var redde for at de skulle bite i stykker tunga, ja. Når de skar over det, mm-hmm. det kjønnet. Så de ble bundet i hender og føtter, og så skar de av, rett som det var der. Ja. Både penisen og testiklene. Og så ble det et stort sår ut av det. Naturligvis. Og man brukte da urter for å dempe sår, blod. Betennelsen. Ja, betennelsen. Og eventuelt hvis det var betent, så var livet ikke mer å gjøre noe med. Og så var det sånn at de som overlevde da, de ble jo da kjønnsløse. Og de bevarte faktisk da både penisen og testiklene nede i kjelleren i den forbudte by. Putta dem på glass? Ja, de putta i glass, og de hadde, jeg tror de brukte alkohol for å liksom... Ja, bevare det. Ja. Men de fikk også da merkelappene på selveste... Så du fikk dem den dagen du var? Krukken. Så da det var, da Kina ble republikk i 1911, så løp alle disse kjønnsløse evnukkene, disse evnukkene ned i kjelleren og hentet sine eiendeler. Okay. Fordi i det gamle Kina, eller i Kina, så er det en kutyme å bli begravd i sin helhet, mm-hmm. og det skal ikke være... problematisk, altså det ville være problematisk da, om du ikke fikk med deg dine edle deler, ja. Og du kommer ikke opp i himmelen på grunn av det. Så det var, jeg vet ikke om du har sett den store filmen som heter Den siste keiseren, The Last Emperor. Det var en italiener som hadde regi av... Var det der var en yngre gutt som var emperor? Som ble den siste keiseren. The Last Emperor. Og dette var på begynnelsen av 1900-tallet? 1900, altså han måtte abdisere... Så du kappa på den tiden der også? Det er 1911.
Inntil 1911, og så var det sånn at da stoppet det. Men uansett, etter 1911 så ble Kina republikk. Og før det, som sagt, så var det sånn at da det ble til at kinesiske tropper fra nasjonalistene da, fra min farfar, ja, tok makten i Beijing, mm, så løp alle disse gutta, kjønnsløse gutta, ned i kjelleren og hentet sine eiendeler, ja, før de stakk av gårde. Tenk på det. Det var 6000 av dem. Og la oss si 6000 evnukker som var levende den gangen, og så kan du regne med at det var langt flere etterpå, før det, ikke sant? Og det er kanskje det mest liksom kjente landmerket i Kina er jo så klart altså en kinesiske mur som de bygde for å beskytte seg mot mongolen og sånne ting, men det var en lang, lang affære å bygge opp, var det ikke? Nei, altså det var jo sånn at de brukte bare noen år. Det ble ikke den bygget opp i flere altså det var rett og slett bygget opp, de forbandt dem sammen. Ja, ja. Det var på ca. 6000 kilometer langt. Det er tullete langt. Ja, og det er 6000 kilometer, og det er jo sånn at man forbandt dem. Det var eksisterende forsvarsverk fra før av, og så bandt ihop, den der første keiseren. Så folk skjønner omfanget av det, så blir det liksom fra Oslo til Kirkenes, og ned til Oslo og opp til Kirkenes. Ja. Det er drøyt da. Det er veldig drøyt. Det er veldig, veldig langt. Det har vært og gått noen turer der. Ja, det er helt vanvittig. Jeg tok med meg en stein derifra. Du samlet på den, du. Jeg samlet på ting, vet du, som jeg sa. Og så sto det med sånn, på kinesisk skrift, at du må ikke ta med deg stein hjem. Det står på den steinen du tok med? Men jeg gjorde det likevel. Ja. Men jeg tok, jeg var litt grann, ok, ja. Jeg tror den steinen var veldig spesiell, da. Den lukta litt i den. Kanskje det var en hund, eller det var et menneske som hadde pisset på den. Jeg burde egentlig ha sett det som spåmann. Du burde ha sett det. Men skrev en hel bok om kinesisk historie, hvordan angriper, altså har du begynt? Jeg har jo allerede, jeg er ferdig med boken. Ja, nå begynte du liksom helt i... Helt i den ene enden, og så avsluttet da til og med... Hvordan ble Kina til? Altså, hva er starten på Kina? Starten var jo et mindre stat, mindre rike. Mm-hmm. Så ble det til større og større etter hvert. Ja. Ja. Og det, altså i 221, da, så var det da de forskjellige statene, det ble samlet til et rike. Ja. Ja. Og det var Qin Shi Huang, de som hadde da makten i Kina, som fikk hele Kina samlet. Ja. Han var vel den mest såkalt driftige keiseren i kinesisk historie. Ok. Så han er faktisk, han måtte være den eneste som har klart det helt store. Altså det var han som bygget den kinesiske muren. Ja. Det var han som samlet alle kinesiske skrifter til ett språk. Ja. Og så klarte han altså å samle opp de forskjellige myntene. Altså betalingsmidlet, det var ensartet. Okay. Sånn at man ikke hadde så mange forskjellige mynter. Fikk en felles valuta? Ja, ja, da var det bare en felles valuta. Ja. Ja. Og så var det sånn at man hadde veier. Mm. Ja, i det gamle Kina så kjørte man i hestekjære. Ja. Og man har fast bestemt at bredden på hjulene skal være sånn og sånn. For det skulle stemme overens med infrastrukturen. Ja, for at du vet at når man kjører en vogn da, altså hestekjære, så lager man spor etter seg hele veien. Ja. Og dette må man ha i en samlet standard. Ja. Ja.
Så hvis man ikke hadde det, så ville det blitt masse tull. Ja, ikke sant? Ja, dette utenfor sporet og strøet. Ja, ja. Og da ville vognene kanskje, hvis du kjørte de for fort, da ville også vognene kanskje falle av sporet. Ja, ja. Ja. Kollapset etter det. Så allerede der så begynte du å tenke på infrastruktur? Ja, han var en av de klokeste, han måtte være den klokeste keiseren i kinesisk historie. Ja, for Kina, det er jo så enormt, så der har du på en måte forskjellig nesten årstid i forhold til hvor du er i landet, altså, og det har muligheten til å flytte mat og ting, det er jo helt avgjørende for å få Kina til å bli det det er. En av mine forfedre var også da, keiser i Kina. Ja. Og det var han som egentlig klarte å bygge den kinesiske kanaler. Kanaler, ja. Ja, så han bygget de kinesiske kanalene i løpet av 3-4 år, og det er vanvittig. Ja, for da kan faktisk, det begynne å flytte masser med både folk og mat. Ja, det er snakk om 3000 kilometer av den, eller litt kortere. Litt kortere enn den kinesiske muren, men allikevel det er en stor sak. Og disse kanalene blir faktisk brukt i den dag i dag. Tenk på det. Og det var gravd ut med nævn? Det er gravd ut med spaden. Ja. Ja, med nævn og spaden. Og de klarte dette her i 3-4 år bare. Tenk på det. Og de brukte flere millioner mann. Og det var Kina, gikk hardt ut over gutta da. Ja, da var Kina i sitt høyeste såkalt nivå, i alle fall maktstruktur. Ja. Men hvis du ser på, som historiker da, så ser du på en måte tidslinja til Kina og dens impact on the world, altså som verden, altså har Kina vært sterkere noen gang enn det er nå i dag, tror du? Ja, selvfølgelig. Kina har jo hatt flere perioder, som jeg sa til deg. Den første keiseren som het Qin Shi Huangdi, ja. Han var han som egentlig klarte å samle hele Kina til et rike. Men jeg tenker på i verdensbildet, for nå har jo Kina vanvittig makt da. Ja, Kina var verdensbildet, så det var jo ikke noen Amerika, det var jo ikke noe Europa den gangen. Og det var til og med det var snakk om kanskje hvis Romerriket møtte Qin Shi Huangdi da, så ville ikke de ha klart seg. Nei. Og jeg tror at de var faktisk innom et sted. Og det er faktisk en landsby som består av romerske soldater. Ja vel? Ja, etterkommere av romerske soldater. Ja. I Kina? I Kina, ja. Seriøst? Ja, det er seriøst, ja. Ja, det er en landsby der hvor de har holdt den romerske kulturen i hevd. Nei, er det et sted man kan dra og besøke? Ja, selvfølgelig. Ja. Ja. De går med romersk såkalt soldatsuniformer. Ja. Og de lever sånn som at de var faktisk romere. Nå? Ja, og den landsbyen er der. Og det er også snakk om at i et visst antall... Jeg har ikke skrevet dette her i min bok, fordi det er en liten episode bare. Ja. Så det var cirka rundt Jesu tid, da, rundt kanskje et par hundre år etter Jesus Kristus. Mm. Og da kom de faktisk i en konflikt med hverandre, romerske legioner og kinesiske tropper. De kom litt i kamp med hverandre, men så ble det til at det var kinesere som klarte selvfølgelig å slå den romerske hæren, disse legionene, og så var det da selvfølgelig som noen gikk over til Kina, og de ble faktisk inn i Kina rett og slett etterpå. Så derfor, så, som jeg sa, de har beholdt litt av den romerske kulturen. Men du pratet på de gutta som har kastrert det.
Også ja. Forhold til at du må ha med hele kroppen sin ja. For å komme til himmelen. Hva er trosretningen generelt altså, i Kina, og hva har det vært? Hva tror dere på? Altså, trosretningen, altså, la oss si at man har alltid hatt den samme forestilling sånn som inderne. Okay. Ja, inderne tror jo på alt. Det trodde man også da, selvfølgelig, kineserne. Man har faktisk alltid en gud for ditten og datten. Ok. Ja. Ja, vi har til og med kjøkkenguden. Så det blir litt som vikinga? Ja, som det, hadde mange. Hadde mange guder, det er fryktelig mange guder. Eksisterer det en dag i dag? Det er blitt litt mindre, fordi det er blitt mer såkalt kutumer, men det er ikke noe sånn at man skal tro 100% på det. Nei. Men du har religionsfrihet i Kina? Ja, ja, jeg tror da det. Ja. Jeg tror det er skrevet i den kommunistiske såkalt forfatningen. Ja. Mm. Så der er det faktisk fylt. Du kan tro på alt. Mm. Så bra. Men jeg tror mest på meg selv. Men som forhold til oppfatning, altså, veldig mange mennesker er jo på grunn av Kina, altså det er jo et land med veldig, veldig mange mennesker, en veldig sterk økonomi, ja. Et litt sånn litt lokka politisk system fra oss i Vesten, så mange er litt redd Kina. Hva tenker, er det noen fordommer der som du kan plukke med? Jeg tror at det er litt dumt å si at det er lokket, men det er jo egentlig ikke så lokket. Fordi det er ikke det? Det er bare en forestilling som Amerika kommer med. Ja. Det er faktisk enda mer lukket i Amerika enn akkurat i Kina. Ja. Nei, altså det kommer an på hvordan man beskriver liksom det som skjer i Kina. Så klart, så klart. Ja, altså det er jo, altså Vesten har jo hatt en veldig rar tendens til å liksom å sverte Kina i det siste. Ja, og det er jo veldig unødvendig. Ja. La oss si at, jeg vet ikke om du har fulgt med dette med behandling av minoriteter i Kina. Stemmer. Ja, og så har de, jeg vet ikke om det er UPS eller AFP eller hva det måtte være, kommet opp med noen sånne rare bilder. Ja. Fra, som de mener det er fra Kina. Ja. Men jeg ser jo at det er jo ikke kinesere som er der. Nei, for det er jo munker som brenner seg selv i demonstrasjonen. Nei, altså, la oss si, det er veldig rolig og veldig ålreit i Kina. Og til og med de som gjør det veldig bra, disse uigurer i Kina i dag, som bor i Xinjiang, De er blitt store stjerner i Kina i dag. Ja. Og de peneste jentene, de kommer jo fra Xinjiang. Ja. Ja, og de er blitt store stjerner. Ja. Modeller og ditten og datten. Ja. Og alle er ikke såkalt påvirket av det som egentlig er av myndighetene, fordi de lever jo sitt eget liv. Ja, for Vesten ja, ville ha til at dette er et lokalt system, ikke sant? Ja. Og så de bildene som er blitt tatt opp i Vestens såkalt Vestens media. Mm. La oss si det. Da er det faktisk ikke kinesiske fengsler. Nei. det er jo ikke kinesere som sitter der. Det er ikke det. Og de som egentlig er fengselsvoktere, de er heller ikke kinesere. De virker mer som tyrkere. Oi. Og jeg kunne bare nevne det her i Facebook, at de er fra Tyrkia. Ja. Det er ikke kinesiske såkalte fangere. Nei. Fanger. Nei. Nei. Så det blir så rart. Og, ja. Men det andre ting som har vært mye i media er den Tibet-historien. Sånn. Hva er sannheten der, liksom? Tibet er altså, Tibet har jo alltid vært et kinesisk område hele tiden. Ja. Og det allerede fra tallet 72, ja. Så gikk Tibet allerede frivillig inn i det kinesiske såkalte imperium. Ja. Ja. Så det å definere og si at Tibet er en stat for seg selv, ja. Det blir jo litt dumt da. Ja. Ja. For at til og med Amerika ble jo til i 1776. Ja. Det er ikke så mange år tilbake. Nei, det er ikke ja, mange. Det er men bare, det er jo langt flere år tilbake i tid. 1270,
Tallene 76 er jo ganske lang tid bak. Da begynner det å bli en... Ja, ja. Så da gikk tibetanere frivillig inn i det kinesiske imperium. Ja. Og det var da perioden med Genghis Khan. For Genghis Khan var veldig sterk. Ja, han kjørte på litt. Ja, og da ble det faktisk en del av det kinesiske imperium. Og dessuten så var det allerede i inngifte. Hvis man går enda lenger tilbake i tid, så var det inngifte mellom den kinesiske prinsesse og den tibetanske kongen. Mm-hmm. Ja, så det var jo egentlig rett og slett såkalt, de er jo egentlig i familie med hverandre. Mm. Så tibetanere og kinesere er egentlig brødre og søsken. Ja. Og det å lage til at Dalai Lama var de spesielle og ditten og datten, det er bare tull, altså. Det er det? Ja, det er så tullete. Ja, tibetanere har det mye bedre i dag enn under såkalt tibetan. De har jo aldri vært selvstendige. Nei. De sier at de skal være selvstendige. Det er bare Vesten som lager. Altså, det er jo faktisk rett og slett... Men det har jo vært kriger der, og de har jo prøvd, og det har jo vært noe bråk og noe slakting. Ja, det var 51 da Kina, da det nye Kina skulle inn i Tibet og overta etter nasjonalistene, etter min grandonkel, ja. I 1951. Ja. Men ellers så har det vært veldig stille og rolig. Så bra. Og nå er det faktisk ingenting som skjer med Dalai Lama. Man venter på at kanskje han bare dør av ut i det stille. Ja. Blir en arvtaker da som kommer? Da, det blir ikke noe arvtaker, det blir jo i kinesisk område. Ja. Men saken er at det er tibetanere som egentlig styrer stille der, faktisk. De har en, rett og slett en komité, og til og med en som er provinsguvernør, som er av tibetansk herkomst. Ja. Så det er ikke så dramatisk som det er til å finne? Nei, altså i Vesten og sånn, særlig Amerika, de i Gåsøyene, de er begynt å bli veldig redde for Kina, og det er jo så tullet at det er ikke sant. Ja, men det handler med økonomi å gjøre, tror jeg. Ja, det er det jeg har. Altså, er det ikke alltid sånn? Penger rår? Ja, og så dessuten så er det sånn at, ja, at i Kina så er det slik at vi produserer ting, vi lager ting, ja. vi er flittige. Ja. Mens amerikanerne, de bare trykker penger. Ja, ikke sant. Det er ingenting som er bak pengene. Nei. Det er bare papirstykket. Ja. Og for å liksom kunne få lov til å bruke penger, altså deres egne penger, ja, egenste valuta, så må de ha en stor militær makt bak det. Ja. For ellers ryker dette, ja. Ja, hvis ikke de er jo... Altså, de er jo overalt. Mm. Altså, der hvor amerikanerne kommer, det er bare elendighet etterpå. Det er, mange, det er veldig trist. Det er veldig mange som på en måte, når vi gikk, var det 71, og Nixon gikk vekk fra guldstandarden, ja. Da hadde du på en måte at... Da du, hvis når du trykket penger, så måtte du ha noen verdier bak den pengelappen. Når vi gikk vekk fra den, så mener mange at det ikke var til å bortstille. Nei, altså, de, i stedet for liksom de har noe til å stille opp med, så har de da den såkalte militære makten som står bak. Ja, og så er det fiat pengesystemet. Ja, så hvis jeg, det er jeg som bestemmer om at ting skal være sånn og sånn og sånn, og det blir jo litt dumt da. Mm-hmm. Fordi Kina er ikke interessert i at det skal være en annen som skal styre og stelle når Kina gjør tingene selv. Nei. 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 Ja. Så det blir slik at Jens Stoltenberg snakker hele tiden om at Kina har en annen såkalt form for betraktning av samfunnsforholdene, at man ikke deler de samme verdiene. Mm. Det er bare tull. Alle liker å tjene penger, alle liker å ha en jobb, alle liker å ha det godt. Mm. Ja, det er akkurat de samme verdiene som man har over hele verden. Så det å si at man ikke har de samme verdiene, det er bare tull. Det er bare tull, ja. Ja.
Så Kina er ikke interessert i krig. Nei. Kina er interessert i å få det bra. Ja. Og tjene penger og drive med handel. Ja. Ja, det er rett og slett handel. Altså, kineser har alltid vært gode på handel. Ja, og så sier... Men Jensemann sier mye rart da. Jensemannen da, så sier han at frihet må komme foran handel. Frihet, og Kina har jo frihet. Ja. Alle har jo det fritt. Ja. Altså bare når det ikke var korona, ja. Så var det over... 100 millioner kineser som var på reisefot. Ja. Og de brukte masse penger rundt omkring i hele verden. Ja. De var jo her i Norge også. Ja, for det har jo blitt den største turistgruppa i verden, her kineserne. Jo, det er jo mange flyselskaper som la om ruten og sa at vi må slutte å tenke på at vi fra nordlige halvkura skal reise. Ja, det er Kina som er greia, ikke sant? Ja, det er Kina. Det er 100 millioner kineser som var på reisefot. Jeg var jo på flyplassen i Hongkong. Den var brutal. Ja, Den er stor, altså der var det trafikk. Ja, men det er den største flyplassen i verden, det er i Beijing nå. Beijing er den største, ja. Ja. Jeg har jo landet der før. Ja, de er den største. Og i Hongkong er det veldig greit. Ja. Men saken er at, som jeg sier til deg, jeg tror at Vesten ikke behøver å være... jeg tror at det er blitt veldig mye misunnelse da, dessverre. Vi trenger ikke bekymre oss for kineser. Nei, altså, vi er egentlig ganske greie å ha med å gjøre. Ja. Jeg tror kineser er egentlig ganske greie. Vi går ikke hen og overta alt sammen fra deg. Det gjør vi ikke. Nei. Vi ønsker å drive handel. Har kineser sånn historisk sett en tradisjon for å gå ut og lage kriger? Nei. Kina har jo egentlig, stort sett så har den kinesiske kulturen, den har jo vært mer hjemmeværende. Den går ikke utover sånn sett. Men saken er jo også... Så Kina har ikke lagt hele Europa under seg? Har jo ikke det. Nei. Mens britene har jo vært i Kina og kriget. Ja. I 1840, og 1840 så la de under Hongkong. Og de ville ikke gi fra seg Hongkong uten videre. Det var den avtalen som gikk ut nå, det. Ja, og dette gikk ut i 1997. Ja, og de var innom Kina. Hun er Margaret Thatcher. Ja. Var innom Kina og forhandlet med Deng Xiaoping. Hun møtte en større såkalt mann enn hun hadde regnet med. Ja. Selv om han var under 1,50. han var tøff. Han var ikke lett å dytte på. Nei, han var tøff. Så her var det ikke snakk om å fire av. Det er i 1997, så vil vi ha Hongkong tilbake. Ja. Ja. Og det var faktisk i 1980-årene at hun var innom Kina flere ganger. Ja. Og måtte gi seg da. Og hun falt faktisk ned på trappa. Bokstavlig talt? Ja, faktisk falt. Ja, bokstavlig talt. Ja. Så hun hadde regnet med at hun ville få lov til å beholde Hongkong inntil videre. Ja. Men det ble ikke det. Det ble ikke det. Så ja. Storbritannia tjente store summer på Hongkong. Ja, ja, ja. Og fortsatt så har... Var det som gjorde at Hongkong, det ble for at det kunne være en sånn handelsstat mellom ja, Asia og... Ja, altså saken var at da var Kina lukket, vet du. Ja. Ja, det var det eneste utfall, vinduet mot verden. Ja. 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 Da var det Hongkong. Så all handel gikk gjennom Hongkong? Ja, all handel gikk gjennom Hongkong, og Hongkong tjente store summer på dette her. Hongkong dollar og... Ja, ikke sant? Men saken var jo at nå er det blitt litt annerledes da. Ja. Så nå går varene direkte fra Kina til andre land. Ja, ja, det er ikke noe problem med reisen i Kina nå, fabrikkbesøk og handle årene syre. Nei, jeg tror ikke det. Nei, jeg tror ikke det. Bortsett fra at det er nedstengning, men nå er det faktisk blitt, akkurat nå så leste jeg at det er blitt åpnet igjen i Shanghai og flere andre store byer. Ja. Så de kan ikke holde på, altså de har holdt på med det der nedstengning i snart 2 måneder. Ja. Og nå er det på tide at det åpnes igjen, fordi... Ja. De trenger handel dem også, ikke sant? Ja, de trenger å tjene penger. Mm. Ja.
alle må ha en jobb å gå til, og man må gjerne tjene penger. Shanghai er en fascinerende by da. Ja, det er jo fantastisk. Ja. Ja. Så mine forfeder kommer fra Ningbo-området, og det var en by rett ved siden av Shanghai. Ja. Ja. Og Chiang Kai-shek var også da fra Ningbo-området. Mm. Ja. Jeg har vært i Shanghai et par anledninger, og når du går inn i gamle byen der, du føler at det med sånn Jackie Chan-film, vet du. Ja. Det jo så kult. Ja, det er veldig stilig. Veldig stilig. Det er veldig mye europeiske bygninger der. Mm. Som Shanghai har klart å ta vare på. Så har de altså smale, gule gater med høyre hus. Ja, det er det. Det er en veldig sånn spesiell følelse når du går inn der. Ja, det er kult. Ja, veldig kult. Men Li, du har jo laget deg et fantastisk liv og opplevd vanvittig mye. Ja. Nå er du snart 73. Har du liksom dratt noen konklusjon? Altså, hva Jeg kunne kanskje tenkt meg å ta en ny runde til. Ja, du synes det har vært verdt å leve? Ja, det kunne vært kjempeartig. Ja. Med en ny runde. Ja, det er saken der at man finner på en del ting uansett. Da. Mm. Så man er ikke helt ferdig med livet når man er bare... Ja, 73 liksom. Nei, men du har jo nok alder på ræva til at du har vært med en vanvittig utvikling fra start. Ja, det er helt vanvittig. Hvordan er det å se det med prisme? Ja, jeg kan faktisk skrive om meg selv snart. Ja. Så da blir det en biografi, og da blir det veldig spennende. Hvordan synes du utviklingen går på verden? Forhold til liksom, nei, hva altså, du vokser opp i? Nei, saken er at jeg tror at det er ikke så verst sånn sett. Da. Så det er ikke sånn at verden går ad undas sånn sett uten videre. Nei. Nei, jeg tror ikke det. Men selvfølgelig, man er litt hysterisk når det gjelder dette med klima. Men uansett så mener jeg også da med veldig mange andre at det er en syklus. Mm. Ja, at det er en syklus og at det kommer og går. Så du tror det er litt sånn... Ja, det blir litt hysterisk, og så er det sånn at hun der som heter Gunhild Stordalen, ja. Hun skal liksom styre dette med it og ditten og datten, og det er så tullet at det ikke er sant. Man skal ikke få lov til å spise en god biff og sånn. Nei. Men det er jo veldig, veldig tragisk da, at man skal ta livet av en okse eller en ku eller en kalv. Det er jo tragisk at vi mennesker må ta livet av dyr. Men uansett... Har det ikke vært sånn siden tidens morgen da? Ja, det er jo også det. Det er derfor vi sitter her nå i dag. Da. Ja, og så er det sånn at planter har også sitt eget liv. Ja. Ja, jeg har blitt forsker på at planter har sitt eget liv. Har det? Så det er bare tull å si at man skal gå over fra dyr til plantekost. Ja. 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 Hun det påvirker jo... Hun tror at planter ikke har liv. Mm. Planter har liv. Ja. Jeg vet ikke om du har vært borte i sånn planter som lukker seg, hvis du tar på dem. Jeg har ikke vært borte, men jeg har sett det på film, ja. Ja, hvis du tar på dem. Vi sier at... Det er en plante som heter som er sky. Sky? Ja, en skyfull plante. Ok. Ja, så hvis du tar på den, så begynner den å lukke seg. Ja, kanskje, ja. Ja, det er ikke noe annet enn, det må være et liv. Det er en bevegelse. Det er en bevegelse, det er et liv. Ja. Så alle planter har jo et liv, og når de ser solen, så blir de åpnet seg, og så når det regner, så... Kliter de sammen. Ja, det er sånn det er. Liv, det er overalt. Så man, hvis man skal være såpass nøye med ting, da, så bør man ikke gå og spise... Slakte gulrøtter? Gulrøtter en gang. Nei, det er så tullet at det ikke er sant. Og så begynner hun å liksom... og plukke på Coop, ja. Fordi de hadde en reklame på på noe stek da. De så veldig gode ut da. Så bra ut. Ja. Jeg er biffelsker.
Jeg er biffeist. Ah, ja, altså. Jeg har, som jeg sa til deg, jeg har dessverre litt grann, ildtiger i meg. Mm. Og så har jeg, som jeg også sa til deg, at jeg er født i rottens time, rotten spiser nesten alt. Mm. Så jeg er veldig glad i mat. Og min kone er fantastisk til å lage mat. Jeg opplever det. Og grunnen til det er at hun har to føflekker rundt munnen. Oi. Ja, altså man går etter, når man skal gå på en restaurant, ja, så kan du bare gå inn i restauranten og sjekke at sjefen, kokken, sjefskokken har føflekker rundt munnen. Hvis han har det, så skal det være en fin restaurant. Da er det Michelin. Ja, det er det Michelin. Ja. Kult. Ok, så min kone har fått to stile, ganske kraftige føflekker, og det betyr at hun er en begavet kokk. Ja, hun er veldig flink til å lage mat, og hun er veldig flink til å nyte livet. Mm. Ja. Men saken er at hun er pensjonert. Så hun er blitt veldig slapp. Skikkelig slapp. Sånn er det kebab på det. Nå er det, altså jeg pleier som regel å få fem retter som middag. Nå er det snakk om en halv rett. Får du en nudelpose? Men det jeg opplevde selv, altså hvis jeg legger litt restriksjoner på maten min, da, i forhold til at jeg ikke overspiser, og at jeg spiser veldig simpelt, da, at jeg ikke lager så mye fancy, så føler jeg i hvert fall at kroppen min sier fra når den vil ha svin, når den vil ha fisk. Ja, ja, men hvis jeg kludrer til da, og spiser masse sauser, altså har veldig komplisert mat, så blir det lytteapparatet litt borte. Ja. Men spiser jeg veldig enkelt, så kan jeg komme hjem på kvelden og si at nei, i dag vil jeg ha svin, i dag vil jeg ha biff, i dag siden trenger jeg egg. Siden du er født i slangesår, så er du litt kresen. Ja. Du er veldig kresen. Ja, det er helt sånn sulten, la oss si alt. Ja, når du spiser alt, da er du veldig sulten. Ja. Men ellers så er du veldig kresen. Ja. Så du liker egentlig at det skal være litt forskjellige typer mat hele tiden. Jeg er også veldig kresen alltid, så jeg synes, altså kona sier, du spiser ikke alt, men jeg spiser alt som er godt. Da. Ja, jeg kan være ganske enkel, så på en måte hvis... I går kveld så hadde jeg nakkeoteletter, og så hadde jeg noe sånn glutenfri pasta. Ja. Men da tar jeg meg ikke brydder med å lage noe saus eller noe. Da er det å steke koteletter i smør, og så er det det. Og så har jeg på Himalaya-salt på noe, that's it. Ja. For å tenke, for utgangspunktet så har jo den nakkeoteletten mer enn nok smak i seg. Hvorfor må jeg kludre til med alle mulige salater og deilige sauser? For det er ikke bra for meg. Så jeg tenker sånn bare spise litt enkelt. Da. Men da kan det være sånn at når jeg kommer hjem nå i kveld, så kanskje, nei, i dag vil jeg ha noe egg. Men akkurat som kroppen sier fra hva han vil ha. Ja, det er sånn det er. Ja. Altså kroppen, eller i alle fall hjernen min, da, sier at nå har du fått for mye biff. Hæ? Nå kan du ta ditt svin, og så kan du da, hvis du har spist for mye svin i det siste, så må du ha fisk. Ja, men så da må du leve litt enkelt, for ellers så tror jeg du roter til tankene i hjernen, som gjør at du ikke vet hva du craver, for når du får så veldig mye forskjellig. Ja. Ikke sant, at du har glass brus til, eller, og så jeg bare gjør det enkelt, har glass vann, og så har du noe kjøtt, og så har jeg en eller annen kilde med karbohydrater. Ja, det går greit. Det går greit. Ja. Så jeg tror kanskje, jeg vet ikke om det er sunnere eller ikke. Ja, men siden du har vært i Kina, så er det jo sånn at du har sikkert vært med på en del kinesiske middager, og det er veldig, veldig spennende. Gambei, så er det veldig spennende. Veldig spennende. Ja. Det er da bare nullstille jeg skal da, og så spiser jeg det som er foran meg. Så bare vipper jeg inn på, så får det bare være. Mm. Og smaker det helt forferdelig, så snurrer jeg bordet videre bare. Og så, bordet er jo veldig lurt da. Ja, og snurrer altså, rundt alle rettene. Ja. Så da blir det sånn når jeg ser at det er et eller annet som passerer, som jeg liker. Så, men du har jo også disse hvite, som ser nesten ut som blomster, som har pakket inn med noe svin i. Ja, de er gode. Ja, de er nydelige da. Da er det safe å ha noe ris da, så er det bare å fylle opp. Ja, ok. Men de kalles for altså små hjertedropper, og da er det sånn at de spises ikke med ris, men de spiser bare kun seg selv, ja, med ja, seg selv. Ja. Ja. Kult.
Veldig kult, og det er jo forskjellige retter. Og det er så, kommer det der, så kommer de inn, så bare velger de ikke en høne. Dim, bare, du slapper høne. Det heter dimsam på kinesisk, så det betyr små hjertedropper. Ja. Og så er det det som liksom, du må ha, du kan jo ha... hønsen står i bur, og så peker du hvem vil, og så slakter du med, du får jo ferskt. Ja, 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 ja. Jeg, også, jeg, som jeg sa til deg, jeg har vært med på å slakte kyllinger og ditten av daten, som jeg har vært fadder til. Ja, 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 ja. Det er jo så trist, at, ikke sant? Men ja. Det er sånn er det bare. Ja. Ja. Men, ja. Ja, jeg, synes, jeg opplever ikke det trist, altså, det er bare livets... Ja. Ja. Mat må vi ha. Ja, mat må vi ha. Du har flaks at du ikke viser kyllingen. Men jeg hadde faktisk veldig godt forhold til alle kyllingene. Ja, ja. Heller han enn meg, tenker jeg da. Nei, altså, saken var jo litt... Men du lærer i alle fall at det må til bare, liksom. Mm, mm. Ja, du må bare lære det. Altså. Og jeg bare liksom sto og så på. Hvordan altså barnetanten min da, mm-hmm. Så hun var jo faktisk min mors høyre hånd, så hun var med og dirigerte hvordan man skulle liksom gjøre tingene. Mm-hmm. Det var jo, ja, vi hadde jo faktisk flere titals tjenere, vet du. Ja. Ja, så det var sånn. Men fra det livet der til det livet, også den, jeg synes det er så spennende for å høre dere som på en måte har levd et rikt liv da, og langt. Det blir enda lengre. Ja. Men hvordan opplever du liksom det der samfunnet, altså samfunnet er jo... Telefoner, e-mailer, altså alt, ja. Altså er det positivt eller er det negativt hvor vi er nå? Ja, altså saken er at det er mer nostalgi da, med det gamle. Ja. Og det er litt mer, hvis man kan kalle det, litt, enda mer romantisk med det gamle. Ja. Fordi det er sånn at ting skjer ikke sånn over natten sånn. Ja. Altså med en e-mail så får du beskjed sånn med en gang. Ja. Men da, i det gamle, så er det sånn at det tar noen dager før du får en beskjed. Ja. Eller med mindre at du får et sånt sånn telegram. Ja, ja, ja. Telegram tar noen, til og med tar noen timer. Mm, mm. Men i dag så er det sånn. Det skjer noe med hjernerytmen vår, så det blir, alt blir så instant. Ja, blir veldig, veldig såkalt avhengig av nettverket. Ja, feedbacken hele tiden. Ja, det blir, altså, det blir veldig mye... Så hastverk. Hastverk, ja. Ja, ja. Altså det, før i tiden så kunne du bare ta det med ro. Alt ta det med ro. Var ikke det litt bedre? Det var jo mye bedre. Jeg hadde det kjempe... Ikke bare litt, men mye? Mye bedre. Jeg hadde til og med det kjempefint, det. Da jeg ble født, så... Og etter at jeg ble litt mer... Litt større, da. Litt eldre. Mm. Og da fikk jeg... lov til å være med min søster, mm-hmm. søsterflokk, mm-hmm. til å ta skole, mm-hmm. i en pikeskole. Oi! Jeg var den eneste hanen. Eneste hanen? I hele skolen. Perfekt. Da var jeg bare 6 år. Ja. Og hele skolen var jo en pikeskole, ja. Så jeg gikk i en klasse med 40 jenter. Mm. Jeg var den eneste gutten. Ja. Alle likte meg. Men ikke frøkene. Ikke frøkene, hun likte jeg ikke. Nei, altså, jeg tror at hun likte meg, men bare at hun syntes at jeg snakket for mye. Ja. Så måtte jeg sitte igjen den ene dagen, ja. På grunn av at jeg snakket for mye. Ja. Ja. og så måtte jeg skrive på tavla, ja. 50 ganger. Ja. Jeg må ikke snakke i timene. Ja. 50 ganger på kinesisk. Hjalp det? Jeg tror ikke det hjalp meg. Jeg tror ikke det hjalp. Men det var noen som hjalp meg med å skrive. Det var jo faktisk over flere titals da. Ja. Av disse jentene, de småjentene som syntes, ja. Veldig synd på meg.
Og du må skrive 50 ganger. Kan ikke vi få lov til å skrive det for deg? Ja. Så jeg bare satt der og dirigerte. Du satt og skravla det hvordan? Nei, jeg bare dirigerte. Du kan skrive det, ja, du kan skrive det. Det. Og alle fikk lov til å skrive sitt. Naturlig leder. Alle sto i kø ville skrive sitt. Og så kom, og så etterpå så stakk de av. Og så var det jeg helt alene. Ja. Og så kom frøkna inn. Oi, så rask du er! Og så skriver du, du skriver så forskjellig fra setning til setning. Det er multitalent. Nei, jeg sa at ok, jeg skriver bare sånn, jeg. Ja. Men du har jo levd i mange samfunn. Hvordan er det å leve i norske samfunnet, synes du? Hvordan er vi nordmenn da? For du har reist med... Nordmenn er jo enda bedre. Jeg hadde det kjempegøy i Hongkong, som sagt. Ja. Men du var jo ganske ung og kom som immigrant i Norge. Hvordan var det? Ja, vi var den første Kina-familie i Norge. Ja, hvordan var det mottatt? Det var jo veldig godt mottatt. Alle trodde at vi var stjerner. Ah. Og min far trodde alle at han var ambassadør. Ah. Og han hadde med seg faktisk 40-50 kinesiske sjøfolk. Oi. Hver dag. Ja. På restaurant og på fest og ditten og datten. Ah. Vi hadde to leiligheter, en til å bo i og en til å feste i. Perfekt. Og dessuten så var det sånn at småjentene var jo veldig glad i oss da. Ja. Særlig meg. Fikk jo kjærlighetsbrev i rødt. Kan ikke vi gifte oss? Så du opplevde ikke noe rasisme på den tiden? Nei, rasisme, hva er det liksom? Hva er det? Ja. Det var jo ikke noe rasisme. Og hvor er det den kommer fra? Hvor er det det er på grunn av at det ble... litt for mye av det gode. Ja. Fordi vi var ikke interessert i religion. Nei. Altså hvis du er veldig religiøs, og er kanskje litt forskjellig fra den norske religionen, da, da vil du sikkert oppleve at det er litt sånn... Men det var ikke nøye for deg. Knurring rundt det. Ja, fordi du skal liksom tro på Allah, du skal tro på ditt med datt. Men jeg tror på alt, ja. Ja, hva skal jeg sette på? Bare fortsett, du. Ja, så du tror det har mye å si? Jeg tror det har mye å si. Religion har veldig mye å si. Ja. De gjør at folk er forskjellige. Ja. Vi er ikke forskjellige. Selvfølgelig, vi er forskjellige når vi kom hit, og dessuten så hadde vi veldig god råd. Ja. Vi hadde masse penger, og det var åpent hus. Og alle ville bli venner med oss. Det er ikke sånn at de missynte oss, det var ingen som missynte oss. De ville bli venner med oss alle sammen. Når er det du opplevde det, når er det du opplevde at du begynte å bli grobunn for rasisme? For problemet med rasisme er at alle blir slått under en kam ofte. Da. Jeg har jo vært veldig heldig. Aldri opplevd rasisme, som jeg sier til deg. Nei. Som jeg sa til deg, jeg har aldri hatt hodebine. Jeg har aldri hatt smerte her og der. Så jeg har jeg tror det er veldig bedre hvilken opplevelse du har inni deg, tror du ikke? Ja, jeg tror det. Og så er det sånn at jeg har jo møtt mennesker som har vært veldig greie mot meg. Ja. De fleste, som, om det er nordmenn, om det er tyskere, om det er engelskmenn, om det er forskjellige, om det er kinesere, alle har vært veldig gode mot meg. Mm. Og du vet at min far hadde over 10.000 ansatte. Ja, tenk på det. Og alle hatt sammen har jo sin egen familie, ja. Og til og med sine egne døtre, ja. Og alle ville gifte seg med meg. Du skulle ha hatt din egen harem, jo mann. Jeg kunne kanskje hatt det. Da hadde du fått femretters middag i dag nå. Da hadde jeg blitt svartlista. Ja, for det er ikke lov det i Norge, kanskje. Du, er ikke det rart? Altså, i Norge, så kan du kan ha flere kjærester.
Ja. Ikke sant? Altså, politisk sparker jo ikke inn døra, ja. Hvis du har 2-3-4 kjærester. Ja. Men gifte deg, det kan du ikke gjøre. Og det er bare et pennestrøk i forskjellen. Ja, det for det er jo basic samme sak. Ja, det er samme sak. Ja, folk kan drive med orger, men hvis du gifter deg med to, da er det bråk. Ja, og min far hadde som sagt det 5 damer i Hongkong i Kina. Ja, ja. Men så da han kom til Norge, så var det sånn at det var masse kjæreste hele veien. Oh, ja. Og han lærte meg opp til og med. Han lærte deg opp, ja. Ja, han lærte meg opp til å date. Gjorde han det? Ok, nå vil jeg ha datingkunen. Hvordan date han? Jeg er faktisk datingekspert. Ja, det er Tinder vi skal prate om i dag. Okay. Men tilbake til det der som du nevnte. Nei, nå skal vi på dating. Altså. Med rasisme. Jo, jeg har aldri opplevd det. Nei. Nei, altså, saken er at som jeg sier til deg, jeg har møtt mennesker hele veien gjennom livet mitt. Så jeg kan bare nevne nesten som de ble nesten min far. Ja. Mine fedre. Ja, ja. Ja. Kult. De var alle har vært veldig greie mot meg hele tiden. Hva er det greie jeg kan nevne alle disse menneskene som jeg kan huske. Jeg har en fantastisk god hukommelse. Ja. Så jeg husker alle hver som har vært gjennom livet mitt, som har gitt meg mye. Yes. Det er helt vanvittig. Og til og med min lærer. Ja. Som er norsk. Ja. Han var til og med uekte sønn av Bjørnstjerne Bjørnson. Oi. Ja. Så han jeg må skryte litt da. Ja, det må jeg gjøre. Klindel. Så han en dag så han var min klasseforstander i mange år, i flere år. Så en dag så var det jeg lekte ute på skolegården. Mm. Og så skinte sola på meg. Mm. Så kom han bort til meg, han Sigurd Jensen heter han. Mm. Ja, han var uektig sønn av Bjørnstjerne Bjørnson. For han ser ut, eller så ut rett som det var, ja. En tro kopi av Bjørnstjerne Bjørnson. Ja. Han kom bort til meg og så meg dypt i øynene. Hei, Li, sa han. Du er den peneste gutten jeg har sett noen gang. Du har de vakreste øynene. Så flott. Ja, og de skinner som perler under solen. Og du må være det kommende universalgeniet. Såpass. I verden. Oi, i verden også, ja. Det var ikke bare på grunnlaget. Nei, det er ikke på grunnlaget, men i verden. Og dette sa han til meg, da var jeg bare 13 år. Så flott. Det var jo vitaminboost. Ja, det var skikkelig vitaminboost, men jeg visste det. For jeg var først og fremst, som jeg sa til deg, jeg har hatt en fantastisk god hukommelse. Ja, ja. Så jeg lærer ting veldig fort. Ja, så gøy. Så det er veldig, veldig gøy å være med meg da. Ja. Så jeg har aldri hatt problemer med skolen. Nei. Så jeg har vært alltid den flinkeste. Og til og med gjennom hele livet så har jeg vært den flinkeste i mine fag. Jeg tror jeg har vært den dårligste, stort sett. Da må du lære litt av meg. Jeg må komme under vingene dine. Da må du gjøre det. Elendig hukommelse og taper på skolen. Nei, det er, til hukommelse det er jo liksom å trene seg opp. Ja da. Som jeg sa egentlig da, intelligens, hva er det? Jo, intelligens, det er hukommelse og god fornuft. Ja. Så hvis du har god fornuft, og hvis du har god hukommelse, så er du veldig intelligent. Mm. Ja, da husker du ting, hva som har skjedd og hva som kan komme til å skje til og med. Mm. Hvis du har god fornuft og kan definere det. Men Dr. Li, nå må vi backtracke dating. Du, det er en singelbase her i Norge. Altså, mann, kvinne, altså, du har jo, altså, faren din var jo mesternes mester når det kom til dette der. Han var skikkelig. Hvilken tips fikk du? Hvordan skal du til det? Hva er greia? Hvordan date vi? Nei, altså, saken er at det å date, det er rett og slett det å ha penger.
Uten penger så kommer du ikke langt fra teltet. Så du begynner med å jobbe. Du må ha en god konto, fet konto. Det er viktig. Det er veldig viktig. Og så må du ha kontanter. Man har cash i lomma. Cash i lomma, ja. Funker det? Er det magnet? Det fungerer. Gjør det? Og så må du være spandabel. Ja, men er det riktig å si det nå i dag? Ja, altså... Nå er det noen som føler seg krenket, garantert. Du behøver ikke å si det, men du kan jo handle deretter. Ja. Ja, si at du er rik. Du behøver ikke si det, men du oppfører deg som om du er rik. Ja. Men du må være for spandabel. Du må spandere, ta med det kredittkortet. Ja. Så greier jeg når du står og du skal kjøpe en kaffe på Narvesen, så vipper du opp en bunke med 1000-lapper for å finne 50-lapper å betale med. Du må brife litt. Ja, men jeg tror det holder med kredittkort i deg. En bunke kredittkort. En bunke kredittkort, så er det i morgen. Ja, så jeg tror at penger har litt å si. Ja, eller ganske mye å si. Ja. Og så er det selvfølgelig at du må ha litt sjarm da, vet du. Sjarm? Ja. Spille på sjarmen? Ja, du må spille litt Hva på sjarm. Hva er sjarm? Sjarm, det er sånn at du er grei å snakke med. Ja. Ja, du er åpen for din vedkommendes forslag. Ja. Ja. Så du er åpen og er med litt forskjellige ting. Ja. Hvis du er åpen og hvis du er charmerende, så kan du få den kvinnen du har lyst på. hvis du har penger, åpen og charmerende, skal du kle deg, skal du te deg? Selvfølgelig må du kle deg ordentlig. Du kan ikke kle deg sånn som du ser som en lasserom. Nei, må jo kle deg litt ordentlig. Ser litt ordentlig ut. Ja, selvfølgelig. Og så, som jeg sa, det er veldig, veldig viktig å være spandabel. Spandabel er viktig. Ja, veldig viktig. Ja. Så du kan spandere ditten og daten. Ja. Nei, her sitter jeg nå i t-skjorta, da, ikke sant? Ja, litt sånn uvarbert stor nese. Altså, jeg er ikke typisk vakkert menneske. Men da må jeg ha vanvitt med penger da, hvis jeg skal lykkes på det. Nei, ikke nødvendigvis. Som jeg sa, du har sikkert mulighet til å få tak i kredittkort. Men det blir kortvarig lykke når det skal betales. Men det må være kredittverdig kredittkort. Altså, du tror det har, og dette går jo fra gammelt da, altså status, ja, for penger status. Handler om status, altså, er det ikke? Selvfølgelig, altså, hvis vi... Det hjelper ikke bare å være et godt menneske. Jeg vet at du er en person som har status da. Ja, ja. Ressurser. Ja. Da er det veldig mange kvinner, jenter som faller for det. Ja. Ja. Har du noen sånne klare sånne sjekkereplikker eller? How to start it liksom, litt fra Kina. Og apropos astrologi, altså, er dette året for å snakke til dem på en måte? Altså, sjekke replikker, det er jo så veldig mange ting, særlig i Norge da. Mm-hmm. Så her er det dette med, kan ikke du bli med hjem og se på frimerker? Du har jo 10 millioner av dem, så det er jo å kjøre på. Det er en klassiker, den funker. Den funker veldig bra. Ja. Men faren din klarte jo å gifte seg med 5 damer. Ja. Så han måtte jo tydeligvis ha skjønt dette der da. Men han er veldig, veldig, veldig rik og veldig charmerende. Ja. Han var dødsscharmerende. Ja. Han klarte å charmere alle som han kom bort til. Om det er menn eller kvinner. Så, Ferdig. Han snakket han i dem. Ja, så de var med han hele veien. Ja. Ja. Ja, for du skal ha ganske charmerende for å holde styr på litt over 10 000 mennesker. Det er litt av en ny jobb. Ja, men så 5 koner, de skal ikke være sjalu på hverandre alt mulig. Det også, ja. Det er jo en balansekunst. Ja, det er en balansekunst. Ja, og til og med så var det et søskenpar. Oh, nei. Jo, min tante var også min mor. No. Ja, så det var et søskenpar som ble gift med far. Spes. Og det var ikke bare å charmere jentene. Nei, når du lager med søstre, og, liksom. Og så var det å charmere svigmora. Det blir jo en innstand som mindre, da, for det er bare en og samme svigmor. For svigmor, du må charmere henne
for å kunne få disse to døtrene av henne. Du må charmere en senk, rett og slett. Ja. Det fikk han til. Ja, og så han hadde... Det var i Singapore da, at det var under krigen, og han hadde faktisk fem forskjellige butikker som solgte damekjoler. Damer, Og da var det veldig mange som... Da kom jo damene, sto de i kø. Ja, de sto i kø, ja. Han sto bare screena dem. Ja, og så var det sånn at faren min kunne japansk, og Singapore ble jo... ble jo herretatt av japanerne i flere år. Så han drev fem veldig fine butikker for de japanske kjærestene til. Men de konene hans, ja. Var de, altså sånn der, hadde de en spesiell preferanse? Var de ganske like hverandre? Det var veldig stor variasjon på utseendet. Ja, det var veldig store variasjoner. Ok. Så han var alt spisende? To av dem var veldig flinke til å massere. Kan ikke du massere meg i kveld? Ja, ikke sant. Si ei nei, så går det til neste, ikke sant? Så hvis han hadde lyst på massasje, så kunne han stikke innom ene og den andre. Ja. Det var to spesielle gode massører. Ja. Hvilke andre egenskaper hadde de andre kundene? Min mor var veldig jollete da. Jollete, ja. Veldig representativ, så hun var med på alt. Ja. Du så godt ut. Ja, hun var med på alt. Ja. Og hun var sjefen for alle damene. Ja. Og så husen styrte? Ja, selv om hun var nummer tre. Ja, så tok hun kontroll. Ja, det var min mor som hadde... Min mor var den yngste, og den peneste, tror jeg. Ja, stilig. Du, hva bringer fremtiden din nå? Hva skjer fremover? Hva skjer? Ja. Hvilke prosjekter? Ja, den er pennen. Hvor får du tak i den hvis du har lyst til å kjøpe den? Ja. Er det bare å kontakte deg? Ja, bare å kontakte meg. Ja. Jeg har alliert meg med flere leger også. Ok. Så vi skal se om vi kan gjøre noe mer stort ut av det hele. Ja. Det er det ene, og så har jeg flere nye bøker. Ja. Og så har jeg tenkt å bli enda mer berømt. Er det ålreit å bli kjent da? Det er ganske morsomt egentlig da. Så, til og med jeg tok T-banen i Oslo, ja. Og så var det en som satt og så på meg hele tiden, og han sa, og så kom han bort til meg og så sa han: du har fryktelig mye energi. Oi. Og den energi har jeg følt på meg helt fra vi har sittet sammen. Ja, ja. Ja. Og så, ja, så sa jeg at jeg håper at det er positiv energi. Ja, da, han var veldig interessert i det jeg gjør. Ja, ja. Så han fulgte med en liten av datten, ja, ok, bla, bla, bla. Ja. Men, okay. Er det sånn at du blir invitert på sånne lystige? Nei, nei, ikke akkurat han. Jeg hadde ikke lyst til å blande meg. Nei, men sånn ellers. Ellers så er det en del mennesker som bestiller meg på sånt. Åja? Ja, jeg har hatt morsomme opplevelser med verdens største bank. United Bank of Switzerland. Oi da. Ja, UBS heter de. Ja. De har hovedkvarteret i Zürich. Ja. Ja, i Zürich. Og konsernsjefen hadde da lest den boken min, vet du, om Chinese Face Reading. Oh. Ja, og da ble han så fascinert. Nå vel. At han ringte meg og bestilte meg over til hans jubileum den ene dagen. Kult. Ja. Og jeg var innom Zürich og analyserte 37 av hans toppdirektører, inklusiv seg selv da. Oi. Ja. Stilig. Det var veldig stilig. Og jeg fikk betalt
og klikkelig betalt da. Jeg fikk kan jeg skal ikke sende regning til deg. Jeg fikk 3000 kroner i minutt. Oi, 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 oi. Ja, det hyggelig. Ja, det veldig hyggelig. Ja. Da skjer det ting. Da skjer det ting. Ja. Så jeg fikk lov å si et eller annet i 60 minutter. Oi, stilig. Veldig stilig. Det var den ene gangen. Og så hadde jeg en annen gang. Da var det... Da flyttet de deg inn og greier, og bestilte billetter og hele betalte. Ja, ja, alt er i øynet, vet du. Ja. Ja, da. Så det var veldig greit. Mm. Så jeg var der, holdt foredraget. Mm. Ja, analyse på disse toppdirektørene. Men det å bli, som sier, altså, hvis, å bli mer kjent, da, hva ønsker du å oppnå med det? Liksom? Hva vil du bruke en kjendisstatus til? Jeg er kjendisstatus, men jeg sier aldri nei takk til å opptre. Men har du et sånt grunnleggende, ønsker du å spre et budskap? Eller er det budskapet er vel dette å kunne, kanskje som jeg sa til deg, det er å spre glede. Glede? Jeg bra, tror det. Bra. Jeg tror det. Jeg tror det er glede. Det er din oppgave her i livet? Som jeg sa til deg, jeg er født i et symbol som heter solen, og det har jeg veldig lyst til. Ja. Og jeg har også da veldig lyst til å være med på en del opptak. Ja. Ja, men det er viktig å få, altså hvis du opplevd masse og har masse kunnskap, du må jo dele på det. Er det ikke det som er meningen hvis du studerer et helt liv? Man skal jo dele på kunnskapen. Ja, selvfølgelig. Men akkurat nå så har jeg egentlig ikke akkurat nå, da, men jeg har jo hatt det i magen min i lange tider nå. Mm. Jeg har vært med på Osenbanden og vært med på Brødrene Dal og ditten og datten. Så det er veldig spennende. Men uansett da, så har jeg alltid hatt et manuskript i magen om å lage en oppfølging okay. av Dr. No. Oh, James Bond. Ja. Og jeg har faktisk klart å holde en god kontakt gående i nesten 20 år. Yes. Over 20 år med Eon Productions Company som er i London. Ja. Som er produksjonsselskapet for James Bond. Ja. Og akkurat nå så er Daniel Craig, han er ferdig med sin rolle som James Bond. Og jeg har en sønn som ser veldig ålreit ut. Ja. Så jeg har tenkt å anbefale han da, ja. Og se om det er muligheter å få en rolle der. Kult. Men jeg kunne tenke meg, altså jeg har allerede et manuskript. Ja. I mannen min, ja. Om en oppfølging av Dr. No, den første filmen til James Bond. Ja. Så det blir spennende. Ja, det blir en klassiker. Ja, det blir veldig spennende, men saken er altså at jeg har ikke tenkt å tråkke Kina i tærne, fordi de har begynt å bli litt storforlangende i det sørkinesiske havet. Det forskjønner jeg veldig, veldig godt, fordi kinesere har jo vært der i uanminnelig lang tid. Ja. Ja. Og det bor faktisk så mange som 100 millioner kinesere i Sør-Øst-Asia. Det er mye mennesker. Det er veldig mye mennesker. Ja. Og de som har penger, det er jo faktisk kinesere. Ja. Men hvis jeg skal lage en film, så må jeg ikke lage en film som tråkker veldig mange i tærne. Vi får se hva det blir til. Ja. Men jeg tror at det er greit med at det er fri flyt av handel da, mellom de forskjellige landene, uten at man skal si at dette er jeg som eier, dette er jeg som eier. Mm. Så det blir jo litt dumt da. Jeg tror det. Mm. Jeg tror at det er bedre å samkjøre med hverandre enn å si at dette er jeg som eier, og dette er... Ja. Men du ser jo veldig mye, altså, du ser jo aspekter fra universet, men har du trua på den globaliseringen vi driver med nå, at alle skal være like, eller skal vi tåle at folk er forskjellige? Jeg tror at globalisering, den er for så vidt grei, men det må jo også være en,
en mulighet av hvor man kan ha en viss forskjell mellom forskjellige såkalte samfunnsstruktur. Ja. Man, altså, det å si at man ikke deler de samme verdiene mellom Vesten og Kina, det er jo så dumt at det ikke er sant. Fordi alle er interessert i fred. Alle har bare lyst til å ha det godt. Ja, alle skal ha det godt, og alle skal tjene penger, og alle skal ha en jobb. Ja, og ta vare på barna sine. Og, ja, ta vare på familie og barna sine, og alt mulig. Ikke sant? Og vennene sine, alle er interessert i sånn. Ja. Så det å si at man ikke deler de samme verdiene, det er så tullete. Ja. Og dessuten så frihet. Du kan jo ikke spise av frihet, men nei, frihet har vi alle uansett. Ja. Ja, altså du blir ikke innstengt på grunn av at du har lyst til å reise til Norge, for eksempel. Nei. Nei. I Kina så blir ikke du innstengt. Det er frihet. Mm-hmm. Å kunne reise hit og til. Ja, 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 ja. Ja, du kan reise til Hong Kong, du kan reise. Og så i dag så har jo Kina klart å bygge verdens største og raskeste speed train. Ja, ja. Lyntog. Jeg har kjørt et av sånne dager, så gikk 400 kilometer en gang, eller 300, eller det var tullet. Ja, 300, men nå er det 400. 400, ja. Og det kan gå enda fortere med tiden også. Ja. Sånn er det bare, og det, altså, man har frihet å reise, man har frihet til ditten å gjøre ditten og datten, så det å si at man ikke deler de samme verdiene, det blir så feil. Ja, ja. Ja, og, det er bare mange måter å komme. Og Jensemannen sier at man ikke skal drive handel med Kina, og det blir... Ja, det blir så dumt. Det blir ikke fred, altså. Nei, altså, saken er at hvis... Alt som brukes av ting da, lages faktisk i Kina i dag. Klær og t-skjorter og datten, alt mulig lages i Kina i dag. Nei, det tror jeg snart liksom... Det er veldig dumt, men jeg tror at verden må komme dit hen, og til og med at Vesten må innse at Kina er på vei oppover, og at man må dele godene sammen med hverandre. Man kan ikke si at Kina er en trussel bare på grunn av at de er flinkere til å drive handel. Jeg tror altså det som har på en måte gjort Kina så sterke som er nå i dag, og det er vi jo egentlig, hvis det skal være noen skylddeling der, så er vi skyld i det selv, for vi har gjort det så komplisert og dyrt å produsere ting i egne land. Ja. Og så har de gjort det på en enklere måte der, som gjør at vi da på en måte vil ende med at vi ikke produserer ting på egen jord, og så produserer det rimelig i Kina, og så kjøper tilbake igjen. Men Kina er ikke innsett til kjøpene av oss, for vi gjør det for dyrt. For at det er HMS, eller om det er kommunen og stat og skatt, ja, så er det jo håpløst å drive en form for produksjon i Europa. Da. Og så har det vært lettere, og har lyst til å starte en fabrikk i Kina, så ok, klinkel, kjør på, ikke sant? De har ikke et byråkrati som jobber imot deg i det du skal produsere. Så hvis vi skal på en måte motvirke den økonomien der, så må vi finne systemer her på egen jord som gjør at det lønner seg å produsere ting. At det ikke straffes å ha ansatte. Ja, så saken er at det er vel skattene som egentlig tar... strupen på veldig mange såkalt foretaksomme mennesker. Oh, ja, ja, ja. Oh, ja, ja, ja. Så det er skatter og ditt med datene. Ja, så det blir veldig bort med penger bort på veien. Ja, og dessuten selvfølgelig, altså når alt blir så dyrt sånn som det er i Norge, så selvfølgelig så må man kreve inn skatter, men det blir en sånn... syklus da. Ja, for derfor det er dyrt, derfor at det er høye skatter, og så må det ha høyere skatter for å dra inn skatten inn, og så blir det bare evig rundt. Ja, det blir evig rundt. Og det er veldig synd at veldig mange firmaer rundt omkring da, går i konkurs, og det er på grunn av at de egentlig ikke klarer å betale skattene sine. Det er ikke noe annet. Nei, det er skattene. Det er dem som konkurrer. Det er de som lager konkursbølgen i Norge og i Europa. Jeg lurer på, for mange år siden så ble det gjort en definisjon på slaveri, og det er hvis staten, eller altså dem du jobber for, tar mer enn 80% av inntektene dine, så er det per definisjon en slave, og i Norge ligger vi på 78-79% går inn til staten. Når du regner avgiftene på kjøpeting, drivstoff, veiavgifter, skatter, og så...
Altså, særlig så vi ligger jo helt, merverdiavgiften er jo helt vanvittig. Så vi ligger jo helt, 25%. Ja, vi ligger jo helt opp under kanten, ikke sant, på det som defineres som slaveri. Da. Og hvis du ikke betaler hvis du glemmer å betale den merverdiavgiften, eller ikke har råd til å betale den, så blir det konkurs. Ja, og i ytterste konsekvens så blir du straffet med fengselsstraff. Ja. Så det er litt spesielt. Ja, det er veldig spesielt, og dette må jo egentlig... Det er nok altså, staten som slår flest selskaper konkurs, uten tvil. Jeg tror at det er på tide at de reviderer dette her. Jeg er helt enig med det. Ja, for det system, hvis det fortsetter sånn du gjør nå, da, så blir det ikke... Du tar fra lysten til å ønske å skape noe. Ja, da blir det ikke noe skapelyst, og da blir det ikke noe nye firmaer rundt omkring, og da blir det bare tull. Da blir det... man kan ikke bare leve på olje i all sin tid. Man kan heller ikke leve på fisk. Nei, det er noe annet. Altså, det er masse skapelyst, og det blir for dyrt å produsere ting her i Norge. Ja, det blir sånn at altså, hvis du har en gründer, så har du dem med akupunkturpennen din. Da. Ja. Og så sier du, ok, dette er med å gjøre folkehelsa bedre. Dette er sunt for oss, ikke sant? Ja, ja. Og så skal du ansette meg for å være med og få dette til å løfte av. Ja, det blir veldig dyrt. Det går jo ikke. For innen du har ferdigbetalt skatter, så du er jo konkurs før du har begynt. Ja, altså skal du lønne meg hvis jeg kan leve, så går det jo ikke. Jeg kan ikke lønne deg. Jeg kan i begynnelsen alliere meg med noen som kan drive med dette her. Ja. Ikke sant? Men til og med de har jo problemer med å skal betale det for ditten og datten. Ja, det blir veldig kostbart. Alt er veldig, altså det bare beveger seg et lite stykke i Norge, ja. Det koster. Ja, det er voldsomt, voldsomt. Du, 2022, hvilket år og prosess er vi inne? 2022 er faktisk, vi er inne i noe som heter vanntigerens dag. Vanntigerens år, mener jeg. Vanntigerens år? Ja, vanntigerens år. Ja, beklager at jeg sa feil. Det går fint. Ja. Ja, så tigeren er jo et litt mer aggressivt dyr i seg selv, så det er sånn at man kan forvente at det blir en del kriger her og der. Men selvfølgelig, vi håper at disse krigene vanns ut, og de blir ikke så langvarige og kanskje så sterke som det ellers burde være. For at han er en vanntiger? Ja, vanntiger, ja. Så det er litt mer vann og litt mer litt fredeligere, da, hvis man kan kalle det. Men litt aggresjon. Hva må vi tenke på i år? Altså, saken er at det som er ganske naturlig å tro, at Putin er faktisk født i 52, som er en vanndrage. Aha. Ja, han er en drage, og drage og tiger har en tendens til å slåss litt med hverandre. Ja. Og det er ikke rart i at han satt i gang med dette med denne krigen i Ukraina. Nei. Så det er ting man kunne bare forstå med en gang. Mm. Ja. Men vi får håpe at det ikke utvikler seg til noe dramatikk, og at det roer seg ned, og Amerika har jo egentlig mer eller mindre, eller med NATO da, klart å holde seg litt unna. Ja. Og jeg tror ikke at Jens bør provosere Kina og Russland enda mer. Nei. Nei, så han må finne plassen sin. Ja, altså finne plassen sin, og her sier jeg, her er vi fornøyde, og da er det stopp. Ja. Og vi må ikke krige med hverandre. Så det å krige med hverandre, det skaper så mye tull at det ikke er sant. Mm. Ja. Men de som... også er det da enkelte land da, som tror at Norge har jo tjent gode penger på olje og gass. Ja. Ja. Og det er enkelte land som sier... dere må dele dette her med oss, fordi dere har tjent for mye penger på dette her. Og det samme jo egentlig, altså de som tjener mest penger på det i dag, det er faktisk Amerika. Ja. Ja, fordi de skal levere gass og olje til,
til europeiske land, ja, først og fremst. Det er de som tjener penger på det. Og så skal de levere masse våpen. Mm. Ja. Og nå i disse dager så pisker de opp stemningen i Taiwan-stredet, og det er veldig unødvendig. Mm. Skummelt. Ja, fordi Kina har ikke lyst til å bruke vold eller bruke militærmakt mot Taiwan. Fordi det er jo tross alt kineser som bor der. Ja. Og jeg tror at en fredelig løsning må komme på plass. Mm. Ja. Mm. Men så er det sånn at særlig Vesten og Japan er veldig redde for at Kina blir for sterke. Mm. Ja. Med innlemmelse av Taiwan. Så de er veldig sånn, ja, man kan si at de er veldig engstelige da. Ja. Ja. Men sånn er det bare, men det er sånn med storpolitikken. Men uansett så tror jeg at verden går mot en litt mer fredelige retning. Ja. Vi forventer at neste år blir et mer fredeligere år i 2023. Og da er det faktisk noe som heter harens år, mm-hmm, som kommer. Mm. Bank i bordet, da, ja, satser vi på det. Haren er litt snillere. Hvis noen ønsker å få tak på deg, type å leie deg inn til noen foredragsseminar, eller ha interesse i den akupenten din og sånne ting, ja, det er bare å ta kontakt. Ja. Bare gå på Google, så finner du deg. Ja, jeg finner meg på Google, ja. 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 Jeg fant deg enkelt der, ja. Ja. Og ikke har du noe vanskelig å prate med deg, du er jo positiv, du. Du, tusen takk, ja, for at du tok deg tid. Setter veldig pris til det. Ja. Og så håper jeg at dere har hatt det like koselig som meg. Ja, jeg har hatt det veldig fint. Det. Kjempe. Så, ja. Og dessuten så, de som er født i 77, de blir automatisk, vi blir automatisk gode venner. Så bra. Så det blir fint.